tydeligvis et lag. Jeg har jo følt en god, ganske godt med I fotball, og det I nordnorsk fotball, det ikke mange navn jeg kjenner dem, men de har tydeligvis kvaliteter, og det jo det som bra, at de tydeligvis har fått opp en del unge gutter, og Hiel jo en gammel storhet. Da jeg spilte Andersson for Alta for 10-15 år siden, så var jo det en vanskelig motstander hver gang, så har de vært og surret litt I tredje divisjon, og tydelig at de på vei tilbake, og det jo en klubb som man absolutt bør ha med I andre divisjon, så... Vi skal høre med en Harstad-væring hvor god egentlig Harstad. Vi skal få inn Jon Rune Reinfjell. Han keepertrener og assistent I dag. Og, Jon Rune, hva kan man forvente av et Harstad-lag her I Alta I dag på Bullbanen? Dere kan forvente et lag som kjapp, arbeidsom. Ja. Veldig godt utlag, teknisk veldig gode spillere. Mm. Dere har ikke mange kjente spillere for oss de senere år, så har vi ikke, men vi vet jo, Jan Sigurd Ervik, alle de her gode gamle. Hvem liksom god på Harstad I dag? Fortell oss seere her I Alta. Det jo ingen superspillere på Harstad per I dag. Det et lag. Jim Johansen skulle ha vært der. Han skulle ha spiller for Bodø. Han spiller for Bodø. Ja. Og så har dere en kar som borte og rot I Tromsø nå I Tippeligaen. Ja, Kinn Bendiksen. Kinn Bendiksen der, så Harstad har, de har oppfostret mange gode spillere. De har det, og det vi gjør det videre, du. Hvordan skal dere slå Bull I dag? Vi skal slå dem på innsats og høyt press, aggressivitet. Medisin helt klar. Ja. Man trenger å gå på apoteket for å finne denne resepten. Nei, vi går ikke. Den er her. Ja. Hva, dere spilte 2-2 mot Frigg. Dere berget det på, I siste sekund forrige helg. Og Frigg har jo nå vært I helga og vunnet 5-1 over Nybergsund. Ja. Så det betyr at Harstad et bra lag. Vi jeg selv vil si at vi et meget godt lag. Topp 2 tabell eller midten bunn? Blant I fem. Blant I fem, altså. Takk skal du ha. Nå skal vi få hjelpetrener til Bull også, Øyvind Granerud. Hvis han Øyvind kan komme hit, så skal vi se. Bull, de tappte altså I første serierunde 2-1 borte mot Lyn, og hvis du Øyvind kan ta på den der. Hvordan skal dere slå Harstad I dag? Jeg hørte de to siste setningene av forrige intervju, og da ble det sagt noe om høyt innsats og innstilling. Og det klart at vi akkurat der vi også, ikke sant? Vi må vite at I bånd så har vi et lag som godt nok trent til å ta kommandoen her, til å ville og ha tru på egne ferdigheter når vi har spilt to kamper mot lag som kanskje antatt enda bedre enn de vi møter I dag. Og vi har vært inne I kampen, faktisk I hele kampen mot Lyn. Mot Alta var vi inne I 2/3 av kampen. Her skal vi spille på hjemmebane, og vi må ha tru på at vi kan det. For alle kamper for oss det blir å ta tak I og se, vi skal være på det nivået her. Vi skal være på det nivået her. Vi har kanskje ikke vært her ordentlig før noen gang. Helt I det nivået. Vi skal ta det hver gang, altså. Og du har vært med I Bull I masse år, Øyvind. Det det her beste laget du kan si at Bull har stilt I andre divisjon, de sjansene dere hadde tidligere år? Altså, jeg hadde jo ansvar I 2004-sesongen, hvor vi hadde ett poeng fra Bergeplassen I andre divisjon. Så for meg så var jo det på en måte, da var jeg hovedtrener og det store laget egentlig med mange spillere som trent I hvert år. Men dette nok kanskje, ja, fotballen utvikler seg. Bull har utviklet seg, kanskje jeg har utviklet meg også. Så jeg tror nok at ja, dette her det best trente laget vi har, det tror jeg nok. Et lite tips, Øyvind. Dere tappte 2-1 for Lyn. De spilte 2-2 mot Frigg, og Frigg slo Nybergsund. Altså, hvis man går an sammenligning fra kamp til kamp, hva du forvente av det her da? Nei, jeg vet jo at alle lag, og jeg hørte det på intervjuet, alle lag som kommer hit, de forventer å sette høyt press på Bull, de venter å ta oss med en gang, og det klart at de må vite at det her møter et lag som har samme resepten, altså. Her blir det krig fra starten av, og vi må ikke være naive I starten, og så vil vårt eget spill, som jeg har på en måte, jeg har litt ansvar på å trene I angrepsspill og sånn, de vil komme etter hvert, de vil komme utover I andre omgang, men I starten, der det pang, altså. Knallbra, Øyvind Granerud, vi ønsker dere lykke til, og så får vi høre etter kampen om det sånn du trodde det ble. Takk skal du ha, Øyvind. Da det altså noen minutter igjen til kampstart. Lagene gått inn I garderoben. Endelig så skal vi få se de her gamle Harstad-draktene, Øyvind. Ikke Øyvind, Øystein. De her svarte og gule. Det lenge siden vi har sett her I Alta. Det en god stund siden. Jeg har spilt veldig mange kamper med Harstad. Jeg synes det artig å se Harstad tilbake igjen. Både Harstad og Mjølner, det lag som har lang tradisjon I Nord-Norge, som jeg synes man trenger I toppfotballen. Mm. Gleder meg litt å se Bull I dag, så Bull har jo spilt periodisk positivt. Nå det handler om å sette og så omgjøre det her I mål. Så det handler om. Og I dag vil jeg si at 3 poeng noe de bør ha. Det bør de ha. På hjemmebane så sier vi det at Bull bør ha 3 poeng, men Harstad blir ikke noe lett slag. Her I Bosekopp så det fantastisk vær. Det strålende. Det solskinn, og det nok noen skyer mot sør-vest, men her
er det ingen problemer I det hele tatt. Folk begynner å komme. Vi ønsker selvfølgelig flere hundre tilskuere. Sitter du der hjemme og ser det her på altaposten.no, så ta turen til Bosekopp. Det strålende dag for fotball. Snart skal vi ta lagoppstillingen, hvor vi begynner å nærme oss kampstart. Vi høres om ikke fryktelig lenge. Ønsker vi Harstadides lag velkommen til Kokoan, kamp mot Bosekopp. Vi presenterer lagene, starter med Harstad. Nummer 1 Emir Resulbegovic, nummer 8 Daniel Edvardsen, nummer 16 Eirik Sund Karlsen, nummer 20 kaptein Henrik Kjelstad, nummer 21 Oskar Olvereng, nummer 6 Jørgen Bakke, nummer 15, Sondre Jakobsen, nummer 17, Marius Jørgensen, nummer 7, Frank Balteskar, nummer 18, David Johansen, og nummer 22, Håkon Mikalsen. Trener for Harstad Tore Jakobsen, med til her han også keepertrener Jon Rune Reinfjell, og lagleder Rino Andersen. Nå vil vi presentere hjemmelaget Bull. Nummer 1, Lada Filipovic, nummer 2 Trond André Lunde, nummer 16 Martin Wollmann-Strøm, nummer 17 Christian Abrahamsen, nummer 7 Daniel Hansen, nummer 8 Øyvind Klemetsen Bøtun, nummer 14 Jon Steinar Eriksen, nummer 21 Christian Skorpen Andersen, nummer 23 Anders Bergland, nummer 9 Nikolai Skorpen Andersen, og nummer 24, Erik Lundholm. Trener for Bull, Odd Karl Stangnes. Med seg har han Øyvind Granerud og Isak Ole Hetta. Oppmann for vårt A-lag er han Hans-Jørgen Andersen. Og han har også med seg han Roald Sur som materialforvalter. Dommer I dag, fra Skjervøy, Vegard Ballovare. Da gjør vi klar til start på den her andredivisjonskampen mellom Bosekopp ungdomslag Bull og gjestene fra Harstad. Bull I sine vante blå drakter, mens Harstad sine, alle som kjenner Harstad vet at de har gult og svart. Vi tar lagoppstillingen til Harstad først.
Emir Resul Begovic står I mål nå I den duren. Daniel Edvardsen, Erik Sund Karlsen, Henrik Fjellstad, Oskar Alvereng, Jørgen Bakke, Sondre Jakobsen, Marius Jørgensen, Frank Balteskard, David Johansen og Håkon Mikalsen. De spiller en 4-4-2. Jeg snakket litt med treneren til Harstad før för kampen. Bulten stiller med Vlada Filipovic I mål, Anders Bergland på høyreback. Det Lunde som midtstopper sammen med Strøm og Christian han heter altså Christian Abrahamsen spiller venstreback. På midtbanen Daniel Hansen, Jon Steinar Eriksen og Øyvind Bøttum. Bøttun og Christian Skorpen Andersen, Erik Lundholm og Nikolai Skorpen Andersen dem som skal spille offensivt her. I dag så har vi fått en dommer fra Skjervøy, han heter Vegard Ballovare. Assistentdommer nummer 1 Bjørn Thomas Berntsen fra Sørøy Glimt FK og assistentdommer nummer 2 Christian Helgerud fra Talvik. Kan vi si at det samme dommer som dømte cupkampen mellom Alta Bull på onsdag. Så... Det altså første hjemmekamp for Bull denne sesongen her. Og det jo noen år siden sist de var I 2. divisjon. Da berget de seg nesten. Det var på håret, Øystein. Nu får de en ny sjanse. Og Granerud mener vel kanskje at de bedre trent I dag enn de var den gang. Hva tenker du om det? Ja, det de nok. Men husk på at 2. divisjon blitt mye sterkere de siste årene. Og det, så det helt umulig å si. Du ser resultatene. De vingler fra det ene til det andre. Man, det må gå en 5-6-7 runder før man kan begynne å se en rød tråd I det her. Harstad for eksempel veldig vanskelig å si hvor god de. Og Bull møtte I dag antatt litt dårligere motstand. Hvordan takler de det og kanskje måtte styre kampen litt mer? Det mange usikkerhetsmomenter, men vi får se. Jeg gleder meg til kampen. For vi forventer at Bull på hjemmebane skal ta tak I det her. Og så vil man snakke om at de har vært fullt på høyde med Lyn, og de var like god som Alta I 2/3 av matchen. Men nå det på tide at man tar matchen hjem, det vil si at man må vinne denne kampen. Altså, man må ikke vinne, men det klart det mye enklere hvis de får en seier nå og slipper å holde seg etter. Der kampen I gang. Og... Kampen I gang! Harstad har ballen inn på Bull sin banehalvdel. Prøver å spille opp langs siden, men Bull fint ned I fotene og takler. Og det jo da første omgang, årets første omgang I Alta på Bullbanen. Og det jo en andre divisjonskamp, det har aldri vært spilt her. En ny bane som ble åpnet I fjor. Ja, de tidligere kampene ble spilt opp på en gamle Bullbanen med Boskoppskolen. Så flotte fasiliteter og ikke minst et veldig godt underlag. Det det beste kunstgresset som du får tak I, som oppdrivet I verden I dag. Så det... gode spillerforhold. Jeg bare gikk ut på banen I sted, og det var... fikk nesten lyst til å gjøre lite comeback. Harstad fått innkast midt inn på Bulls banehalvdel på venstre sida. Kastet inn kort der. Bull får støta ut ved Bergland, og det blir innkast på nytt igjen. Ja. Harstad festet et bittelite grep her, men vi har bare spilt I 55 sekunder, og det står fortsatt 0-0. Bull head utover, men Harstad får en fin mulighet inn I feltet, så skytes det. På bakstolpen kommer Bull! Berge seg unna akkurat, og det blir sånn vaklevont nå, synes jeg, akkurat der bak I Bullforsvaret. Ja, det Martin Strøm som ikke får avklaret. Det en høy ball, en vanskelig, og sola I øynene, så det små marginer som skiller 0-1 der. Det, men det gjør en god jobb inn I feltet Bull, han kommer akkurat før Harstad-spilleren, så på avgang, men vi skriver en nesten sjanse I hvert fall til Hill. Ja, nesten sjanse til Hill og I hvert fall det som har skjedd til nu. Vi har spilt halvannen minutt og nu det litt sånn interessant her fordi at det blir innkast til Bull nesten på midtstreken. Og så det jo masse sne på yttersiden av banen her. Bull har gjort en fantastisk jobb og fått banen klar ute. Men det ligger jo masse sne på bortsiden og det klart at banen blir spilt dit. Hvem vil hente ball? Jeg tror det gamle Hans-Jørgen Andersen som går. Det ser ut som det skaras ned, så han synker ikke igjen. Så det ser bra ut. Ballen inn I Harstad sin 6 meter. Blir hedda utover. Jon Steinar Eriksen jobber etter ballen, men Harstad kommer inn på banen. Men Jon Steinar fin der og slår tilbake. Og Bull har kontroll på egen banehalde. Slår en lang passning opp mot Andersen, men inn til Harstad-keeper Emir. Og han kan sette rolig I gang. Harstad sånn, har jo opp igjen årene, ønsker å spille fotball, det har de bestandig ville, og det ser ut som de ville nå, og de setter I gang bak, de ikke redde for det, det ikke noe merling fremover, de prøver å spille. Harstad over på høyre sida, utfordrer nedover langs linja, snur og slår en støttepassning tilbake. Vi hører at treneren roper at Harstad må vende spillet, vi skal se om de vender det, det gjør de I egen forsvarsfirer. Kommer de opp på venstre sida, dribler seg fint opp over Harstad. Fin teknisk spiller.
Så går han helt nedover mot hjørneflagget, så slår han inn i feltet, og så er det en bullspiller som klarer å hede utover, og så skytes det fra langhold, og det skytes nesten til Kopen ned, ned i Boskop sentrum, for dere som vet hvor det er. Ja, men Hila kommer godt i gang. De har virkelig tatt sott. Altså, de har vært best i første minutten der, og de har... De tar med mye folk i angrep. De hadde en, så ikke Fartakas spiller var på venstresiden, men fintesterk og bra driv og ender med et bra innlegg som Bulli igjen ikke får klarert langt nok, og det ender med et skudd som, ja, den går høyt over. Men Bull må skjerpe seg. De må ta tak i ballen og prøve å spille litt grann. Det ser ut som de begynner allerede nå. Keepertreneren til Harstad, Jon Rune Reinfjell, han sa jo det til oss før kampen startet, at vi kan forvente oss et teknisk godt Harstad-lag som kjører med fart oppover, og foreløpig så stemmer det forbløffende bra. Ja, det handler jo om å stå litt imot for Bulla. Det er klart, i Harstad, hvis det er teknisk lett lag, får den først et mål og et til, så kan den sikkert blomstre. Men det er han for Bulla å stå imot, og så veldig kynisk fremme og sette i sjansen de ikke har suttet tidligere i de tidligere kampene. Spiller de en passning ned mot hjørneflagget, Bull ned mot Harstad sitt hjørneflagg, men vi så det at Bull hadde ikke mulighet å nå akkurat den ballen der. Igjen så setter Harstad igjen... kort. Ikke noe godt valg, spør du meg, og keeperen der, for der ser han at han får press på seg, og det ender med et kast, men man skal sette i gang, men ikke ukritisk. Så. Vi ser her at Harstad kaster tilbake til eget forsvar. På ytterkjøret sin egen 16 meter dribler seg litt innover, og så avklares det inn på Bull sin banaldel, men der er Martin Strøm sterk, og den slår tilbake til egen keeper. Spill nummer 22 på Harstad, velger å presse høyt, Håkon Mikkalsen. Harstad får tak i ballen på egen banehalvdel igjen. Over på høyre sida, slås det innover i midten, og så kommer de opp mot 16 meter til Bull, og så kan det avsluttes fra yttersida 16 meter. Der kommer skuddet, og det skuddet går like til sides for mål, og keeperen ser ut som at han har kontroll på den der, Øystein. Ja, det ser ut som, men det er det nærmeste det har vært i dag. Det er et skudd og det er en stryk. Jeg vet ikke om det er en strykstolpen, vi har ikke så god posisjon, men det er ikke noe ufarlig skudd der. Og der er igjen nølandes forsvarsspill av Bull. Altså, det er en 50-50 ball som blir slått inn i sekken der, og så er det ingen som går på den. Og så ender med at en Harstad-spiller får den spiller utvendig. Men som sagt, Harstad, de fortsetter å kjøre på. Bull har nok med å forsvare seg. Så er det nok Harstad som har tatt et lite grep i den. Ja, ikke et lite grep. De har vært klart best, synes jeg. Men så lenge det står 0-0, så kan det her fremdeles snu. 5,5 minutter spilt. Harstad har barn på egen banaldel. Daniel Edvardsen slår den over mot venstre. En fin passning i bakrommet mot hjørneflagget. Og så slås det innover i feltet. Og Harstad kan komme på en ny avslutning, og så skytes det der. Og så blir det blokkert, og så kommer skuddet på nytt igjen. Og så blir det blokkert på nytt, og der skårer Harstad. Der skårer Harstad. Vi har spilt i det sjette spillet i minutt, så kommer allerede skåringen. Og det var vel ikke noe sjokk at den kom her, Øystein, fordi at Bulla har hatt store problemer nå med å forsvare seg. Ja, de er nesten blitt kjørt over av Harstad, og det er ikke ufortjent at Harstad skårer. Så det er for ubesluttsomt. De klarer ikke å avklare. Og passningen der som Christian Abrahamsen slipper over hodet sitt, det er en passning som tar så lang tid at der skal du falle av og hede den ut. Men han står og ser for lenge på ballen, og så går den rett over hodene, så da kommer han på han igjen, og da er han borte, og da blir han i undertall. På meg virker som at det var nummer 6, Jørgen Bakke, som skårer, men vi skal få det bekreftet fra spiker etter hvert. Bull kommer så under. Kommer Harstad opp igjen imot Bull sin 16 meter. Må Bull være resolutt der bak i det? Ja, han spilt i 6 minutter, og Harstad tar ledelsen 1-0. Vi fikk ikke vite hva målskåret det var, men jeg mener at det var nummer 6, Jørgen Bakke. Jeg klager hvis det er feil, men vi får nok vite det etter hvert. Kommer Bull å presse Harstad opp på deres egen 16 meter, og så blir det spilt via en Bull-spiller, og Harstad får innkast på egen... Ja, opp mot egen 16 meter på høyre side. Jeg er imponert over det Harstad-laget. Jeg synes de spiller veldig fin fotball. Så, Bull nå, som jeg sier, det handler om å ta ballen, spille inn til hverandre og få kjenne litt på den, så det ikke bare blir avklaring hele veien. Jeg får med frispark, kan de flytte opp litt folk og kanskje skape sin første sjanse. Ja, det er Erik Sund Karlsson som er litt for hard med en Bull-spiller, og Bullen får altså frispark helt ute ved sidelinja, og vi skal se om ikke den blir svingt inn foran mål. Bull har altså 5 spillere inne på rundt 16 meter. Kommer enda inn, det er 6 spillere. Ser vi Martin Strøm går inn i feltet, og så slås det inn der, men den kommer via head utover. Det er Harstad, de heter den fint utover.
prøver Bull å skyte fra 25 meter, men skuddet blir alt for svagt, og det Daniel Hansen som prøver seg. Ja, der igjen så synes jeg han spiller på for små marginer der bak. Det nesten så Harstad får en fot på den, og da har han vært i overtall, men heldigvis så blir det innkast. Hva må Bull gjøre nå? Nei, som jeg sier, de må få ned skuldrene, så må de spille ballen til hverandre, kjenne litt, få med lagdelene, få kjenne på ballen, sånn som nå har vært veldig oppkavet. Harstad har hatt ballen, men og Bull har stort sett avklart, så det handler om å sånn si, ta ned ballen og spille litt. Bull får tak i ballen på midtstreken. Kristian Skorpen Andersen slår den over, men mister den igjen Bull. Harstad kan komme. Skal vi se om de klarer å kjøre en overgang på en skikkelig måte nå. Vi har spilt 8,5 minutt. Bull er dårlig i presse, og Harstad har ballen ut på siden. Så slås inn i feltet igjen, og så blir det hedda utover. Og så skal det være frispark til Bull på 7 meter og, fra eget mål. Og det er korrekt. En mann som stuper inn der. Ja, men det er på venstre siden Bull har størst problem nå. Kristian Abrahamsen kommer ikke tett nok oppi og får heller ikke nok hjelp av kantspillet, så... De må dem opp der, for det ser ut som det er der de har, i hvert fall på bakgrunn av de første 10 minutterne, Hilar sin største offensive styrke på sin venstre side. Og det var spiller nummer 22, Håkon Mikkelsen, som skåret målet. Ok, da har vi fått at det var spiller nummer 22, Håkon Mikkelsen, som skåret i det sjette spillet minuttet, sånn at Harstad leder 1-0. Bull kan nå ta tak i ball oppover mot midtstreken, føres det. Slås det langt opp der, litt for flat passning synes jeg, og den går litt for direkte fremover. Bør han komme litt mer ut mot siden? Ja, det er det ene, men jeg savner litt bevegelse på topp av Bull også. At, Nikolaj gjør en motsatt bevegelse, stikker fra og kommer mot, vær litt tydeligere, for det er lettere for han Trond André å slå den også. Det blir nesten slå den på lykke og fremme, sånn som her også. Det blir litt for forutsigbar, men den der stopp opp og kan bli mål der. Det gjør det ikke, den klarer å avklare. Vi ser at Bull prøver å etablere et spill oppe i Harstad sin banaldel, og Harstad blir tvunget til å gi et innkast på ca. 22 meter fra Harstad sitt høyre cornerflagg. 10 minutter er passert, det står altså 1-0 til Harstad. Bull tar innkastet. Skal vi se om Bull kommer ned mot, det blir litt sånn puslete der av spill nummer 21, Kristian Skorpen Andersen. Men de jager, i hvert fall, Bull prøver å få tak i ballen. Gjør den der ved Jon Steinar Eriksen til Martin Strøm. Martin Strøm trør på den en gang. Og så spilles det oppover en fin passning, og så kan Bull komme på siden. Så slås det inn i feltet, men en fryktelig dårlig passning fra Kristian Skorpen Andersen gjør at den går til utspill fra Harstad sin keeper, Emir Resulubegovic. Men der er det Martin Strøm spiller fint ut der, og det er den siste passningen ikke god nok, men en tendens til bra spill. Så det tror jeg er medisin nå, for å begynne å pole opp mot han. Nikolaj, det er ikke medisin. Man må få han med i spillet. Det er selvfølgelig laget sitt ansvar, men også hans eget ansvar å gjøre seg spillbar og bevege seg nok og riktig, ikke minst. Det er Nikolaj Skorpen Andersen som ligger som midtspiss på Bull nå. Men nå kan Bull komme på en mulighet, men passningen mot nevnte Andersen er ikke god nok, og det når ikke frem. Harstad sine midtstoppere har ballkontroll. Daniel Edvardsen slår den over mot venstre, og så kommer den mot høyre mot spiller nummer 18, David Johansen. David Johansen utfordrer mot Abrahamsen. Slås inn i feltet der, men det slås via en, det går også via en Harstad-spiller, så Bull får utspill fra 5 meter. Anders Bergland som berger situasjonen der. Den slår to ganger, så det blir... Jeg vet ikke om det er offside han vinket for, eller... Eller hens, jeg vet ikke. Det er i hvert fall frispark på... Ja, det har i hvert fall fått et frispark der borte, så det er Vlada som skyter den utover. Ikke noe godt utspill, men Bull får tak i ballen. Så må bare Bull slå den oppover lang siden, det gjør de der, over et Harstad-hode. Og så blir det en kamp mellom Andersen og det er brødren Andersen. Brødren Andersen som... Som er involvert der, og nå er det sånn at Bull har fått innkast. Anders Bergland kaster oppover. Og så blir det kast til Harstad i stedet for. Det står fortsatt 1-0 til Harstad etter 12, snart 13 minutter. Avtatt litt Harstad-presse. Bull har fått litt mer eget spill, så det bare fortsetter i samme gata. Det er klart at de fikk en god start, Harstad, og de vil vel ikke selge seg helt, hvis man kan si det sånn.
De må vel ha litt sånn defensiv kontroll også, ikke bare kjøre på. Jo da, det, du klarer ikke å ligge og trøkke I 90 minutter, men som sagt, jeg imponert over Harstad. De har gode individuelle ferdigheter. Ser jo bra ut som lag også. De trekker på å spille fri og skape overtalssituasjoner, så det, det jeg ser det Harstad til nå synes jeg veldig bra. Slo Mjølner I køppen 5-1, og det Mjølner som kom fra Andersson I fjor har et brukbart lag. Så. Bull avklarer fra egen banaldel, men går rett I en Harstad-spiller. Bull har vært litt mer unøyaktig også nå, så de mister banen litt for lett kanskje. Ja, de virker litt høye skuldre, så, men det, det lenge igjen, så det bare å ikke slippe inn et mål til, for da blir det klart, da blir det vanskelig. Lavt press ser ut som Bull kjører nå. Det noe medisin det på. Så kommer Harstad igjen alene med keeper, og så det godt keeperspill av Vlada Filipovic fra Bull. Ellers hadde Harstad ledet 2-0 nå, når vi passerer 13, snart 14 minutter, men det var en god redning der. Ja, han kommer ut I akkurat rett øyeblikk og, sånn, og gjør målet lite, men der sover midtforsvaret til Bull. Altså. Det den situasjonen jeg mener bør ha kontroll på. Men en god redning av Bull-keeperen. Edvardsen på Harstad slår over til Sund Karlsen. Bull legger litt høyere press nå, og det tror jeg nok man må gjøre. Man kan ikke senke seg langt inn på egen banedel på hjemmebanen når man ligger under 1-0. Nei, så det som viktig nå presset at du kompakt med lagdelene. Ikke at Nikolaj sånn som nå, at det blir så store avstander, for du klarer ikke å presse alene. Her kommer, her vinner Bull-banen, skal vi se om han klarer å komme på en overgang. Skal vi se om han klarer å slå igjen, så slås det igjen, men keeper Emir er ute og snapper den på 15 meter foran Bull-spillere. Harstad har banen på egen banaldel. Roer ned med å spille innover på banen. Sondre Jakobsen slår den fint over mot venstre. Skal vi se om Harstad setter inn et støt her nå. Kan de avslutte fra 25 meter, og det gjør de der. Og så et skudd som går helt I vinkel. Det 2-0, og der var det spiller nummer 6, Jørgen Bakke, som skyter fra 25-30 meter, og han klistrer den opp I venstre vinkel for Vlada Filipovic, og der leder Harstad 2-0, og vi har bare spilt I 15 meter. Det var tidlig med 2-0. Ja, det var tidlig, men det, det samme medisin igjen. Det en lang passning som bruker lang tid over på Christian Abrahamsen sin side, og når ikke å flytte opp hurtig nok, og slipper han innvendig. I stedet for å lede han nedover, og så det jo en fantastisk avslutning. Det jo umulig for keeper å ta den, så det, det en kjempescoring. Man kan gjerne si at det tidlig, men at 2-0 etter 15 minutter, det og det verste av alt at det ikke ufortjent sånn som det nå heller. Neida, de har vært klart best Harstad, og det, det klart det blir tungt hvis Bull må ha tre mål for å vinne, men det glem det, spill fotball og... ligge opp og mæle til den. De må tørre å ta, sånn som nå, bruke siden og prøve å komme rundt og få innlag for mål. Bull prøver å gå ned mot hjørneflagget til Harstad. Og så er det spiller nummer 9 på Bull, Nikolaj Skorpen Andersen, som vinner et innkast. Bull oppe på press på Harstad sin høyre back, og gir det Erik Sund Karlsen som nødt å gi innkast for Bull. 4, 5, 6, jeg savner litt den kompaktheten Bull hadde både mot Lyn og så litt på nett-tv og mot Alta. Det, de virker lettere å spille ut der, synes jeg. Nu. Så det, de må ikke bare nu tenke fremover, selvfølgelig også holde, være kompakt og være tålmodig, for det lenge igjen av denne kampen. Du skal ikke hente det her inn I løpet av 5 minutter, så du må male på og få en scoring helst før pause, så, så det full kamp igjen. Bull har fått tak I ballen. Unøyaktig, men ok, Andersen får tak I den igjen. Over på høyre siden, så kommer de ned. Kan han slå inn I feltet? Har Bull noen folk foran mål? Neida, det for lite der. Det keeperen til Harstad som kommer fint ut på 5-6 meter og snapper den foran Bulls spiller nummer... ja, det var vel spill nummer 21, Nikolaj Skorpen Andersen, som kom inn der. 21, så var Christian Skorpen Andersen. Okay. Men den kommer rundt og får slå det innlegg, og det... Det som sagt, jeg tror det mye nøkkelig der. Man tørre å sette opp trekanter, skape overtal, komme seg rundt og få slå det inn og fylle på I boks. Harstad kjører over mot venstre nok en gang. Men Bull får tak I ballen. Fører den opp inn på Hilsin banehalvdel. Må den slå en støttepassning? Neida. Slår innover I feltet, og så det mye muskler I Harstad sitt forsvar. Og det bare rett og slett umulig for Nikolaj Skorpen Andersen å få tak I den ballen der. Ja, det der vanskelig. Altså, det ikke som sagt medisin. Det må være en bearbeidelse før Nikolaj får ballen. Det å slå den der opp, de to stopper. En går I ryggen på han, og den andre faller av. Og det,
Da vinner den ballen, og det skal han bare prøve å gjøre flere ganger, for det kan han skoppe over. Han mister den dessverre igjen, men det er bra jobb av Christian der. Det Christian Skorpen Adelsen som prøver å jage, men Harstad virker som at de har bra defensiv kontroll i denne matchen her. Tilbake til Bølla Trøbla på høyre siden, de lange crosspassingene, der er en som back, så må du se an hvor går den, så gå når ballen går. Sånn som Christian Arbensen har gjort for mye nå, så han stod og sett på ballen, og da når han ser at den går for langt, så er han ofte 2-3 meter etter han. Han på etterskudd inn i duellen, og så blir det gått av. Her kommer Harstad på nytt igjen, spiller tilbake. Prøv å kjøre, der kan Bull snappe, det gjør dem. Der kan de komme 3-3 hvis Jon Steinar Eriksen vil være med. Kommer Bull opp i god fart ned på siden. Det skal vi se, det Erik Holm Lund, og så kan Bull skåre, og så blir det en kjempe Bull-sjanse. Men er det Nikolaj Skorpen Andersen som ikke får tak i den ballen? Han får tak i den, men får ikke avslutte ordentlig. Der burde han ha skåret. Ja, det er bra. Der vinner Bull ballen, og så kommer Harstad på nytt. Vi skal ta det angrepet med først. Harstad går inn i feltet, og så er det Martin Strøm som header den fint utover. Nej, det är bra. Altså, som sagt, han kommer runt och får slått ut. Där är nyckeln för Nikolaj att skåra. Det är inte höje bollar in för mål. Och det är en god räddning av Harstad-keepern som gör att det Bull reducerar. Och en reducering där, då hade det varit en helt ny kamp igen. Ja, det var en kanonchans för Bull där som de självföljligt borde ha skåra på. Men nu får de flera chanser. Om de ser att det här är möjligt så får man flera möjligheter. Ja, helt klart. Harstad är lite nonchalant också. Som jag sa i början, de önskar spela, men de verkar lite sån ukritiskt. De spelar, sätter igång kort när de inte borde ha gjort det. Så bara Bull som lag exploderade när man vinner ballen, att man törr att gå med flera folk än bara två stycken. Kommer Harstad ner på Bull sin högra sida. Ska vi se om de klarar att spela sig igenom. Vi ser det att Bull den tätte bra bakover nu. Och det är Harstad som får sig ett inkast på 25 meter från Bull sitt högra cornerflagg. Harstad får ikke tak i ballen. Istedenfor så er det Martin Strøm som spiller den langt ut for Bull sitt forsvar. Spilles det en fin pasning nok en gang ut fra spiller nummer 8, Daniel Edvardsen. Og så kommer det innlegg, kommer inn i feltet der. Men så heddes det utover nok en gang Martin Strøm som hedder utover. Men nå har Bull nok igjen med å forsvare seg. Ja, tilbake igjen til, vi skal se om han klarer å spille igjen der. Vänsterkanten till Harstad, hvis du ser, han är högerfotad och han söker hela tiden inover, så det börjar han nu, han Christian lukta, så han vill ned och så vill han ut för att han svänger in med höger, och då som försvar då så måste du leda han på vänsterfoten, dålig foten han är, så men det är klart han har inte något lätt jobb där, för han blir väldigt alene, och så det är långt i säkring, så han, det är inte enkelt att vara back när du får så mycket rum och däcka mot en bra spelare. Trondheim Del Lunde satt i gang et greit angrepp fra Bull, og så får ikke Bull frispark. Det blir en liten hodeskade på en Bull-spiller som ligger nede, og dommeren er nærmest nødt å blåse av kampen akkurat der. Vi har spilt nå i snart 21 minutter. Harstad tok ledelsen i det sjette spillet i minutt med Håkon Mikkelsen, og i det 15. minutt så doblet de til 0-2 Jørgen Bakke. Det var det siste målet, var jo et fantastisk mål. Det er jo et skudd fra godt og vel 20 meter som bare suser opp i hjørnet. Ja, det er en fantastisk skål. Daniel Hansen som lå nede, hvis det ikke er så helt feil. Han er oppe igjen og ja, spiller barn tilbake. Fair play, det er bra. Harstad sin keeper har barn. Den spiller fra venstre mot høyre. Syns at sjansen Bull hadde i seg, det hadde fortjent en scoring der, men ok, 2-0, det viser at det er mulig også på 2-0 å komme seg tilbake igjen. Det er klart, det er helt klart mulig for Bull, og det er klart, du balanserer på knivvegen, du slipper du inn 3-0 igjen, da den som spiller fotball vet hvor tungt psykisk det er å omstille seg, så det, som jeg sier, du må ikke satse alt fremover nå, for at, det er lenge igjen denne kampen, og være tålmodig, spille, ta med spillere, være precis og forsvare seg også samtidig godt. Der kommer et brudd igjen, så det handler om å ta vare på de overgangsmulighetene vi ser der på en enda bedre måte. Harstad har ballen på egen banehalvdel, slår en lang krosser mot høyre, men ja da, Harstad får tak i den igjen, men der er unge Skorpen Andersen ned og takler til ballen til innkast for Harstad, midt på Bull sin banehalvdel ute på høyre. Kastes det fra spiller nummer 16 på Harstad. Skal vi se om det blir avvinket for innkast. Det er Harstad-spilleren som har vært over sidelinja med ballen. Og det var Erik Sund Karlsen som gjorde det.
Vi ser at samspillet mellom Lund Karlsen og spill nummer 18 David Johansen er ganske bra på Hill akkurat nå som, som prøver å presse Bull tilbake igjen. Så kommer Hill inn i 16-meteren til Bull, og så skytes det, men skuddet går ikke langt. Det blir stoppet. Og der har Bull muligheten med Erik Lundholm, men Harstad har full kontroll på midten. Sondre Jakobsen slår ut til venstre. Inn på Bull sin banehalvdel, men nå velger de å slå ballen langt tilbake igjen. Hadde du, hvis du hadde vært trener nå for Bull, hadde du sett litt høyere press? Jeg tror ikke bare at de, det er ikke bare å ønske å presse, for Harstad er god med ballen, og det du vil oppleve da, at du blir spilt av, og da får du enda større rom å dekke. Så en sånn der, det er ikke bare å beordre guttene frem. Altså de har nok, de har prøvd seg litt på høyt press, og det de opplever da, at de får etterlattet seg mye rom bakover, og det har Harstad utnyttet veldig bra. Så det er en sånn balansegang, det der med å gå høyt. Jeg tror ikke at Bull i utgangspunktet vil ligge så lavt som de gjør nå. Jeg tror det er litt konsekvenser av hvordan spillet har utviklet seg på banen. Bull setter litt press øverst på banen, og det blir de tvinger Harstad til å slå tilbake til egen keeper og starte på nytt igjen på sin venstre side. Sånn som nå, så Nikolaj, han blir gående tilbake nå. Jeg mener han skulle vært på midtsirken nå, så skulle han heller ta kontakt der, for nå får han fører rett på midtbaneleddet uten press på ballføreren. Så Nikolaj bør senke seg så du får riktig avstand til midtbaneleddet, for at, hvis ikke blir han springende alene der, og det blir tre mot en hele tiden, og de vil sette opp trekant og spille han ut hele tiden. Harstad på alt på Bull sin banaldel. Bull vinner ballen tilbake igjen. Det bryter Martin Strøm veldig fint, men den passningen der etter du har vunnet ballen, det må treffe en Bull-spiller. Ja, det er det som er vanskelig, ikke sant? Han bommer rett og slett. Han spiller ballen, prøver å spille til Øyvind Klemetsen Bøtun, men han får bare ikke ballen. Og da er det Harstad som har ballkontroll igjen. Harstad spiller ball i eget forsvar. Over til midtstopper som hadde ballen mye, Daniel Edvardsen. Over igjen til nummer 16. Bull har setter presset inn 5-6 meter bare inn på Harstad sin banehalvdel, og så senker man seg ned på egen banehalvdel når Harstad triller ball. Og Harstad trenger ikke å stresse mye i hvert fall her. Den triller ballen jo, så Bull blir springende mye imellom, og det er tungt det, så spesielt når det ligger under 2-0. Så, men her er det bare å rett fokus nå, som jeg sier, det er enda lenge igjen. Vi har spilt i 25 minutter, så 30 minutter snart. Så det er lenge igjen. Det må en støte på Hill-spilleren nå, der kommer et press, men han spiller løs. Hill spiller Bull veldig lav nå, fordi at de spiller vanvittig mange passninger seg imellom, passer dem så ikke Hill kan bryte igjen da. Der er det, ja, Harstad vinner ballen tilbake igjen. Det er helt tydelig at de er veldig friske i fotene, det her Harstad-laget. De kneip et poeng mot Frigg i Harstad forrige helg. De hadde slå under 2-1 i det 90. spilleminutt, så skåret de i det 90. spilleminutt og berget 2-2 i den matchen der. Så det var bra Harstad komme tilbake der. Ja, men det jeg tror vi vil se nå de første 6-7-8 rundene spesielt, at å spå resultatet ut hva du har spilt mot et lag før, og det laget har slått det er helt umulig. Hver kamp lever sitt eget liv, og Bull tok ut mye i begge kampene de har spilt, både mot Lyn og Alta, som var en utladning, og det kan jeg se tammere ut nå enn jeg gjorde mot Alta, synes jeg, og det er akkurat det lille der som skiller, men som jeg sier igjen, det er lenge igjen, ett mål nå her. Det kan være nok til å snu det negative som har vært for Bull i denne kampen, for de har ikke vært gode i denne innledningen av kampen. Der ser vi Martin Strøm går ned og duellerer og vinner ballen. Slår den over til høyre. Slår den over til venstre, unnskyld, og så slås det langt oppover. Og så er det nært at Nikolaj Skorpen Andersen får tak i den ballen der, men han gjør litt ulovlig der, og det blir frispark imot han. Ja, han er litt for hiss i ryggen på Hill-spilleren, så han... Får vel korrekt frispark. Vi passerer nå 27 minutter. Det står altså 2-0 til Harstad i denne kampen her, som dømmes av Vegard Ballovare fra Skjervøy. Og Skjervøy, de satser igjen, Øystein. Ja, de er vel i fjerde divisjon. De er i fjerde divisjon, ja. Og de satser, så de har fått flere av de her gode gamle. Reidar Våge er kommet hjem, og flere av de her gode gamle spillere som var bra for noen år siden er kommet hjem nå. Og nå satses det på Skjervøy også. Det kan bli skikkelig artig det at Skjervøy også kommer tilbake. Ja, jeg tror ikke Skjervøy er noe andre divisjonslag på sikt, men tredje divisjonslag, ja.
tänker tillbaka den tiden jag började spela på Alta 96-97, då var ju de ett skickligt gott andersonslag, men det var ju en god generation som kom upp där. Det var bröderna Pedersen som var där. Du hade Björn Helge Pedersen och Björn alltså ja. Många goda spelare. Han spelade på Harstad. Kjell-Arne Eriksen. Han spelade på Harstad och nästan så han spelade på Skärvem, men då rätta men där poängen med dem hade en god generation. Och du får ikke opp sånne generasjoner som der så ofte som jeg gjør det. Men vi har vært for tapt faktisk par ganger på Skjervøy og skikkelig vanskelig. Og det har nok Hiel også gjort faktisk. Helt sikkert. Hiel har sikkert også helt sikkert tapt der. Men Hiel hadde jo for en del år siden en veldig mange gode spillere. Jeg snakket tidligere her om at Jim Johansen spiller for Bodø Glimt. Han jo Harstad-spiller egentlig. Magnus Nikolaisen som spiller for Alta IF, som toppskårer for Alta IF, han jo Harstad-gutt. Ja, jeg husker 97-98, vi hadde trøbbel som bare det med Harstad. De hadde Olav Råstad, de hadde Runar Nordmann var der rett før han gikk til Lillestrøm. De hadde, ja, de hadde Kjell-Arne Eriksen, han spilte fra Skjervøy, men han var vel i Harstad også. De hadde et godt lag. Det var alltid tette kamper mot Harstad. Det var vel i første divisjon så sent som i 96, tror jeg, siste året. Så det är klubben med historia där. Det var ju en av de bästa lagen i Nord-Norge då du växte upp för det sånt för Glimt. Absolut. Jag husker ju Jan Sigurd Edvik i sin tid var ju en fantastisk god fotbollsspelare. Harstad hade många goda spelare upp genom tiden. Det har varit stillstånd en stund på nu. Vi har passerat 29 minuter. Ballen är i spel igen. Harstad har ballen in på Bull sin banhalvdel. Spelar dem prova spela igenom en sticker mellan mittstopper och back, men nu kommer de på nytt Harstad. Ska vi se om de får slå den in i fältet. Och så är de in i 16 meter, så slår de utover. Men en lång tåg från Martin Ström, kapten för Bull, gör att Bull får tak i ball. Pröver Bull att slå upp langs linja, men det kommer en heelspiller in emellom. Och det blir inkast för Bull 12-13 meter in på Bull sin egen banaldel på höjre sida. Ja, det är en tåspiss från Martin Ström under nästan 3-0. Alltså det kommer ned och runt på den berömte vänstra sidan till Harstad igen och det är där stort sett alla chanser där har blivit skapt ifrån så ja de måste dämma upp där visst den ska hoppa om poäng. Kan du också ta med att Gjøvik FF slog Lyning här avdelningen 1-0 igår mens det Frigg som spelade 2-2 mot Harstad förra helg vant 5-1 mot Nybergsund. Jag är lika bättre ser nu där. Jon Stenen gör sig spelbar, får barn spelen till en bullspelare så ser du då kommer det ofta flera kombinationer efter varandra. Bull har barn på mittstreken så kommer det en dålig passning och så blir det heldigvis tacklade spel nummer 2 Trond André Lunde som är ner och tacklar den här hillspelen som inte kommer igen. Trond André Lunde som kom till Bull från Tverrdalen rätt för säsongstart. Tverrdalen som för övrigt tappade 4-1 mot Ishavsbyen då tredje division startade sist fredag. Där vinner Nikolaj ballen fint. Nikolaj Skorpen Andersen nedover mot dørlinja, og så blir han taklet, og det blir taklet sånn at den går via Skorpen Andersen til utspill fra Harstad keeper. Det er absolutt muligheter for Bull å vinne ballen. De har vunnet ballen flere ganger i gunstige posisjoner. Det handler rett og slett om å ta vare på de overgangsmuligheter de får. Igjen så er det Harstad spiller litt på høy risiko, men blir litt alene Nikolaj der, men det er bare å fortsette. Få rätt fokus, ha fokus på det som sker på banan. Inte börja nu och bli frustrerad och se på vad domen gör. Här kommer Hill igen då. Hill kommer igen alene med keeper och så är det en nydlig räddning från bullkeeper. Nok en gång. Det här kunde ha sett styggt ut visst Harstad skåra på de två gedigna chanserna som bullkeeper Vlada Filipovic har räddat. Ja, det är vanskligt. Du kan gärna se att det är en passning som går långt, men det är ett väldigt gott tajmat löp det där och det gott slått passning och tajmat löp och Vlada gör en igen. Han kommer ut i akkurat rätt ögonblick. Hade han kommit först så kunde han laga straff eller han fått flickan förbi. Han kommer för sent så hade mest sannolikt gått över huvudet på han. Så bra keeperspel igen. Men där måste man kunna säga att keepern håll Bull in i matchen. Ja, ska vi se om Bull kanske kommer ett in. Slår in i fältet där nu och så är det närt att Harstad får keepern sin skada. Det är en stor chans nog en gång till Bull och den här gången är det väl det Christian Skorpen Andersen. Som Christian slår in och så Christian slår in till Nikolaj akkurat som går in mot keeper och keepern blir nog lite skadad där. En liten möjlighet må vi kunna se att det är han är akkurat lite för sig men det är som jag sagt för det kommer runt på kanten slå in de där inläggen mellan keeper och stopparen och så stormar efter gå på de löpande och gärna också husk på att det kan komma en retur. Det ser ut som det är vanskligt för Nikolaj där på topp alena mot det försvaret där och kunna springa ifrån i alla fall sånt som det ser ut nu.
Harstad ballen inn på Bull sin banehalvdel. Dribler den seg midt inn på banen, så kan Bulle bryte, det gjør de der. Så blir vi, får vi en dytt I ryggen på en Bull-spiller, og Bull får frispark. Prøv å finne klokka igjen. Det så mye lys rett inn her hvor vi sitter, at det nesten ikke mulig å se hva klokka akkurat nå. Vi skal nok finne den etter hvert, da, men det voldsomt fin solskinn her på det Copan kunstgresset I Boskap akkurat nå. Spilte et par og 30 minutter, så kommer Bull opp på høyre siden, skal se om den får ut noe. Så slås inn I feltet igjen via en heelspiller, og der kommer en corner for Bull fra deres egen høyre side. Skal se, det spiller nummer 7 på Bull, Daniel Hansen, som skal slå den. Corner fra høyre mot venstre. Vi har en innoversvinger I vente. Venstre hans innspill. Venstre fot selvfølgelig, ikke venstre hand. Så dommer fra Skjervøy, Vegard Ballovar, inne og snakker litt med spillerne som har en liten krig inni Harstad sin femmeter. Nå kan hjørnesparket komme. Det kommer der inn I feltet, så blir det skrudd på første stolpe, og så blir det hedda bakover. Og så blir det en ny corner for Bull, og sånn her gangen fra høyre sida. Det godt slått, og så en stuss, og så det helt tilfellig, og Harstad får beina den ut. Så det godt slått corner. Samme mann tar kornen inn igjen, Daniel han slår den inn på bakstolpen der, og så går den over alle, og så går den inn I klypen på en god Harstad-keeper som holder ballen helt under kontroll. Harstad kommer på en kontring, det mot Bull sin venstre side, slås det inn I feltet der, og så kan Bull avklare, og det gjør man, nei da, man tar bare ballen fint med seg, spilt I 34 minutter. Slås det opp mot venstre, en fin passning, men så Bull-spilleren litt unøyaktig I mottaket, Nikolaj Skorpion Andersen, og de får ballen tilbake til egen keeper Harstad. Men nå et Bull seg fast der oppe, nå har de muligheten. Inn I feltet, kommer vi på en avslutning? Neida, den blir bare avklart utover, og det spill nummer 24, Erik Lundholm, som har muligheten, men den blir avklart til innkast for Bull. Ja, men nærmere nå Bull, synes jeg. Harstad ikke så giftig nå som de har vært, var I begynnelsen, så det ser bedre ut. Kommer Bull inn I feltet igjen, så skytes det, og det blir litt for lefsatt skudd ifra spiller nummer 23, Anders Bergland, til at det blir noe stor fare for Emil I målet til Harstad. Ja, det bra spilt opp på markert spiller, og så ikke minst den som har spilt ballen kommer på en ny bevegelse, og det blir en gjenlegg, og da får man skudd. Du ser det. Det absolutt mulig å skape noe på det hele laget her. Bull har hatt en 2-3 sjanser nå, selv om man kan si at det fortjent at Harstad leder 2-0. Harstad har også hatt to ganger alene med keeper, med Bull-keeper, hvor Bull-keeper har reddet. Ja, altså Bull har hatt en stor sjanse, det var Nikolaj da han slått ut 45 og keeper reddet. Ellers har det vært, ja, det har vært tilløp til sjanser, vil jeg si. Det dem som Harstad hadde vært stor, men Vlade har stått godt I mål, så... Foreløpig det ikke noe tvil om at det han som dagens Bull-gutt, hvis han skal dømme etter den første omgangen til nå. Ja, nei, han har vært klart beste spilleren til Bull. Nu. Kommer Harstad ned på sin venstre side. Fin passning nok en gang inn nedover mot siden, og så kommer den prøver han på seg en stikker til målskårer Jørgen Bakke, men han forstår ikke helt kanten sin, og ballen går helt inn til Bull sin målvakt. Igjen så søker kantspillen innover. Han har alle gangene så har han søkt innover, og det som sagt, når du spiller på jo høyere nivå, så det å ta temperaturen på en motspiller. Hvis du ser at han er utbrakt høyre fot, vil innover, hindrer han å gå innover. Så tidligere opp, så får du styrt han dit du vil. Der ser vi at Bull prøver å komme igjen på sin høyre side, men kaptein til Harstad, han bare slår den utover. Men Bull betydelig mer med I matchen. Kommer de inn på venstre side? Erik Lundholm har ballen ned mot dørlinja, får han slått inn. Det gjør han, og så den bak linja sier linjedommer der borte, og dommer blåser. Sånn at det kunne vært en brukbar mulighet for Bull, og jeg vil tro at Bull litt mer med en uendelig ja, de står bedre defensivt som lag, så de vinner ballen oftere, og da klarer de å spille holden I laget også. De tettere I mellom lagdelene, og vanskeligere for Heal å spille seg, og Heal prøver allikevel, og da det klart at da den sårbaren, de går med såpass mye folk fremover som de gjør.
prøver heel og kjører en crosser over mot høyre, men høyre bekken Erik Sund Karlsen, han når ikke den, og den går til innkast for Bull. Prøver Bull å slå seg opp på venstre sida. Erik Lund Holm har muligheten å jage, men har ikke muligheten der. Han, I stedet for, så blir det slått langt opp mot Bull sin Trond André Lunde, som bare stuper frem og header den utover. Han, ja, det bra, det bra, Trond André der. Det var hver bunnet duell, jo nærmere du har skåret. Det min påstand, så det... Så de Harstad mye mer upresis nu, og det en kombinasjon selvfølgelig at de ikke precis, men at Bull også gjør en bedre jobb nu. Klokka nu 7 minutter over halv. Og det betyr at vi har spilt cirka 37 minutter. Det blir utspill fra Vlada Filipovic i Bull-målet. Stillingen altså 2-0 til Harstad. Første målet kom I det sjette spilleminuttet, Håkon Mikkelsen, og 0-2 kom ved Jørgen Bakke på et fantastisk langskudd I det femtende spilleminutt. Kampen jevner seg litt mer ut. Harstad fortsatt de største sjansene, men Bull også mer med på nota nå, og nå har Bull fått frispark cirka 2 meter, 1 meter inn på banaldelen, og så trekker Jon Steinar Eriksen ballen tilbake på egen banaldel, og der tas frisparket kort oppover. Lundholm har den. Over til Skorpen Andersen inn I feltet der, og så kan Harstad beine den ut, det gjør de. Jon Steinar Eriksen blir dyttet I ryggen og bør få frispark, men de har fordel av ballen Bull, og da lar dommen det gå, og der får Bull frispark. Det litt sånn her avventende frispark der. Ja, og summen av flere nesten frispark ble frispark, så... Og hvis man har sett Jon Steinar I de to siste kampene, han sier det alltid ledig I krysset, så får vi se om han finner krysset nå. Det ja. Skal være ledig, det ser ut som det ledig nå også. Så. Det ledig I krysset nå også, han har skåret to sånne frisparkmål på de to kampene, først mot Lyn og så mot Alta. Og det nesten som man ikke tror det, at det Jon Steinar Eriksen, midtbanespiller og tidligere forsvarsspiller, som skal gjøre det. Han prøver igjen, nå skal vi se. Om Harstad klar over det, Jon Steinar Eriksen, han gir beskjed til dommer at han synes munnen står litt nært. 25 meter, henter fart og skyter der. Og den sniker seg til yttersiden av stoppen. Det blir litt for pinglet skudd I mine øyne. Ja, det blir hverken fugle eller fisk I det. Men som sagt, på bakgrunnen han har gjort I to første kamper, så vet jeg at det mulig. Han skåring mot Alta, så det jo en klasseskåring som han gjorde der. Jeg har kjent Jon Steinar I mange år, og aldri sett han skåre sånne mål først. Så det aldri for sent å finne. Han flirer selv til det, og det synes han skal gjøre. Det jo litt artig. Altså. Ja, jeg synes det artig. Jon Steinar, herlig fyr han. Ja, I gåsøyer så sier vi at han en gammel mann, men det han definitivt ikke. Noen 30 år og holder fortsatt koken og spiller I andre divisjon. Jeg tror ikke han blitt 30 år heller. Tror du det? Nei, han har vært med siden han var, jeg vet ikke, 12, 13, 14, 15 år. Slutten av 20 årene, tror jeg, vi sier det. Slutten av 20 årene, Jon Steinar Eriksen, som har skåret to flotte mål, men denne gangen lyktes han ikke på frispark. Men Bull har ballen, og så får Bull et frispark imot seg. Det en mann som går I ryggen, en bullspiller som går I ryggen på en heelspiller, og dermed blir det blåst. De setter I gang kort og ønsker å spille. Ikke noe høyt tempo akkurat nå I kampen. Liten bevegelse I begge lag. 40 minutter passert. Harstad har barn på egen banaldel, slår tilbake til egen stopper, tilbake til egen keeper. Den bruker litt garanti nå, og det kan være greit for Harstad kanskje å gå til pause med 2-0. Ja, det klart å få 2-1 nu rett for pause. Det helt åpen kamp. Her kommer de igjen. Godt ja, en spilt. En fin passning ned mot Sia. Kommer dem, og så blir det for Bull heldigvis en forferdelig dårlig passning fra spiller nummer 18, David Johansen. Han slår den langt bak målet til Vlada på høyre siden her nede. Kristian Abrahamsen har klart å justere det. Det skjer mindre der, og det en kombinasjon av både kantspiller og Beck har klart å få mindre avstand, da, sånn at man slipper å være alene, at man klarer å være to I og dem opp på det rommet, store rommet som var I første del av første gang på Bull sin høyre side. Når det blir pause så skal vi få markedsjefen til Bull, tidligere Bull-spiller gjennom mange, mange år, Rune Stamnes hit opp og forteller hva han synes om den første omgangen. Det kan være greit å høre hva en gammel god fotballspiller som har spilt masse, masse år på høyt nivå I både for Alta og Bull, så hør hva han sier om det her. Ja, han skårer mye mål I Andersson, så han vet absolutt hva han prater om. Så. Det viktige også for en klubb at du har kompetanse I alle ledd. Altså. Dra nytte av gamle spillere som vet hva det går ut på. Rune var jo nesten toppskårer I andre divisjon flere år på rad.
Og så skåret ganske mange mål I første divisjon ja. I 1995 da du var trener, Frank. Så det... Han gjorde det, Rune Stamnes var alltid til å stole på. Han var en goalgetter. Ja, goalgetter Gustav fra Boskop. God fysikk og... Kampen har dabba ganske kraftig av I intensitet, og Harstad de surfer på 2-0-ledelsen inn på Bull sin banehalvdel. Kan han slå ut mot venstre. Det kaptein deres som har ballen slår innover I banen. Kommer Harstad igjen alene med keeper igjen. Det nummer 17 som igjennom, og så skårer han 3-0. Og det spiller nummer 17, Marius Jørgensen. Altså, det koldåpent I det der bullforsvaret. Og den bare seiler gjennom en passning alene med keeper. Så skårer spiller nummer 17, Marius Jørgensen. Og det gir vel kanskje bare et minutt eller to før pause. Ja, nei, det der det rett og slett for dårlig for Bull. Du ser allerede midtbaneleddet. Han blir spilt opp sentralt, og det ingen I nærheten av han. Og så går det et løp inn bak stopperen, som de ikke observant på. Det klarer ikke å ta poeng I Andersson hvis du skal defensivt spille sånn som ble gjort med her og med flere anledninger. Det ser veldig mørkt ut for Bull, det må jeg være så ærlig å si. Vi har fått korreksjon på det rett det du sa I slutten av han blir 30 år til neste år, Jon Steinar Eriksen. Sier Jan Egil Brekke som har spilt masse år fotball, både hissen og pesten. Der kommer Bull igjen inn på I 16 meter til Harstad. Kan Bull pynte på det her resultatet til pause? Den bør nesten det for å ha en mulighet, men en forferdelig dårlig passning fra Øyvind Klemetsen Bøtun som gjør at det blir som gjør at Harstad får tak I ball. Siste målskårer altså, Marius Jørgensen til 3-0 for Harstad I det 44. spilleminutt. Det ser straks mye verre ut det her for hjemmelaget. Ja, det ene resultatet, men det også litt måten de fremstår på. Det, nå det defensivt. Ja, ikke litt naivt å slippe en mann som der igjen, helt mutters alene? Ja, som jeg sier, det begynner på I midtbaneleddet. Det går noen løp, og de sentrale spillene til Bjørn blir løpt bort, rett og slett. Og da kommer, jeg vet ikke om det stopper som trær opp I det rommet, og han får et enormt rom. Og da, som forsvarsspiller da, når du blir ført på, så må en ut og støte på han, og så stikker den andre, og da det kjempevanskelig. Og, så det ikke bare forsvarsrekka, det litt hvordan midtbane henger ihop også. Det de får for store rom å dekke. De jobber ikke I lag som et midtbaneledd. Det det som så. Men det som sagt, det bare å spille på. Ikke begynne nå å kjefte på dommeren eller å hoppe inn I stygge tak. Spill, dra med seg lærdom. Og det 3-0 hentet opp før også. Så det ikke umulig, selv om det ser veldig vanskelig ut. Akkurat nå ser Trond André Lunde som midtstopper for Bull, som oppe på 25 meter fra Harstad sitt mål å takle på seg et frispark. Og det Harstad da som får lov å roe litt ned med det frisparket. Og grunnen til at jeg sier det en lang sesong, og gule kort vet vi utover høsten kommer til å ikke få noe dumme kort. Vær kald og rolig og spill. Der tre stykker fra Bull. Der vinner ballen Bull. Ja, vi kan ta det ballen, veldig fint. Det Erik Lundholm som kjører oppover mot 16 meter til Harstad, men blir bare rett og slett løpt ned, og Harstad får bare slått ballen ut. Den går til innkast for Bull på Bull sin banehalvdel. Bull har fått tre gule kort til nå I sesongen. Martin Strøm har ett, Trond André Lund har ett, og Vebjørn Slettli, som ikke spiller I dag, har også ett gult kort. Klart, Bull mangler Vebjørn Slettli, og Vebjørn Slettli har jo vært en veldig solid spiller for Bull, både I fjor og I innledningen til årets sesong. Han ble skadet, han fikk en stemme, snakket litt med den her bak, før kampen, han fikk en stempling som gjorde at han kunne spille. Det klart at det merkes. Vebjørn en god spiller, god og rolig med ballen, og det synes jeg absolutt Bull har manglet sentralt I dag. Ikke bare det flere ting som henger igjen. Så, men det klart, det ikke unormalt. Et nyopprykk og lag, de har vært veldig giret, og de har vært nært å ta poeng, og så har de ikke fått den uttellingen de har fått, og så møter de et lag som mange tror skal være en enklere motstander, så opplever du det motsatt. Og det har jeg selv som spiller opplevd, spesielt Adeko-ligaen. Du møtte gode lag borte, ikke spilte jevnt, kom hjem mot lag som mange forventer du skulle slå, så faktisk de lagene du har mest problemer med mot, og det sånn opplever jeg det har vært I dag for Bull. Det ikke sant, man kommer fra 2-1-tap mot Lyn, hvor man følte at man burde ha poeng. Ja, ja. Fra et tap I køppen, hvor man lenge med på nota mot Alta IF, men så tapper man 4-1, og nå får også Bull et frispark til seg, og så kommer man mot Harstad, som har slitt litt I første kampen. Ja. Så tror man kanskje at verden litt annerledes enn den egentlig. Jeg tror ikke det en menn, det er idrett, og du skal prestere mot ditt beste hele tiden, og da vil det svinge litt, sånn det. Men som sagt, det bare å spille videre nå, og så gjør det beste ut av den kampen her. Det klart at det ikke noe vits å gi opp, også, for da drar du med deg en ekstremt dårlig følelse inn I neste kamp igjen. Derfor det bare å gjøre det man har trua på, ta litt justeringer. Det klart man må gjøre noen justeringer defensivt, spesielt sentralt på midtbanen, som jeg sier. Det for åpent der.
han burde klart å tette til dels igjen på sin høyre side, for der hadde han virkelig problemer med den første halvdelen av andre gang. Vi ser det at det nok ikke lenge igjen til pause. Vi på tilleggstid, og dommeren han kikker litt på keeperen. Keeperen bruker litt lang tid. Spiller han ballen ute der, keeperen inn på Bull sin banehalvdel. Der det Martin Strøm som oppå header den ut og slår over til Jonstein og Eriksen. Og der det pause. Det altså Harstad som leder 3-0. Sviende 3-0 her på Kopan i Boskop. Og det var ikke noe hyggelig omgang for Bull, for å si det sånn. Vi tar et lite minuts pause herfra, hvor dere får se litt bilder her utenifra. Så skal vi straks høre fra markedslederen i Bull, Rune Stamnes, som har spilt masse kamper for Bull på det her nivået, og så høyere med Alta IF. Vi kommer tilbake om ikke fryktelig lenge. Et fredagspass til Alta Soul og Blues Festival som premie. Trekkes etter pausen, så det bare å kjøpe lodd. Og så har vi åpen kafé med pølse og hamburgere. Så det bare å kjøpe seg noe å spise og en kopp kaffe i pausen. We'll be right back.
Tilbake i studio på Kopan i Boskap og Rune Stamnes, du markedsleder I Bull og har spilt mange, mange år, både for Bull her og så I første divisjon for Alta IF. 3-0 for Harstad etter første omgang, det mye, nesten umulig å ta igjen, eller? Nei, man skal jo ikke gi opp, og så får vi prøve å lære av første omgangen, tenker jeg. Her vi på halv distanse, jeg synes ikke vi jobber som et lag. Vi presser en og en og blir utspilt. Og det kan jo se ut som at guttene ikke har innsats, men det tror jeg ikke det. Det den der følelsen når du blir springende imellom, og ikke klarer å komme opp I presset, og ikke får tak I ballen ordentlig. Så det frustrerende, men jeg regner med at Odd Carl har en plan. Ja, på at vi må I hvert fall ikke gi opp det her. Men det her med å komme fra en kamp med å tape, altså 2-1 for Lyn, man med til det siste. Man kunne gjerne fått et poeng eller tre der, ikke sant? Mm. Og så spiller man brukbart I 2/3 av kampen mot Alta IF I Køppen, så taper man 4-1. Tror man at det blir lettere mot Harstad enn mot Lyn og Alta? Eller tar jeg feil der? Det virker nesten sånn på meg. Når vi står I pausen og vi ligger under 0-3, så skjønner jeg at du spør. Og det nekter jeg å tro at han Odd Carl ikke har tatt tak I at det her at Harstad ikke noe dårlig lag. Og alle kampene I Andersson her knallhard. Men det klart, det den innsatsen som var mot Alta Lyn, I hvert fall det som liksom synlig, så var det mye mer til stede. De var mer trøkk, og det var mer, man jobbet bedre som lag. Mens, som du sier, når man blir først havnet på mellomdistanse, så ser det liksom så tamt ut. Man kommer ikke opp I duellene. Jeg nekter å tro at vi har undervurdert Harstad på noen måte. Nei, og så har dere en god keeper, Vlada Filipovic. Han redde 2 ganger hvor Harstad alene. Det kunne vært enda verre. Ja, de har faktisk også vært enige at 0-3 gir et greit bilde av første gang. Ja. Hva du synes om det offensive biten for hjemmelaget Bosekopp? En bra sjanse, sier jeg, pluss en halv sjanse. Det for lite produsert på 45 minutter? Ja, I forhold til hvordan jeg synes vi har opptredt, så det jo greit at vi hadde en og en halv sjanse. Men det klart, skal man vinne kamper på det nivået her, så vi må nok ha et par sjanser til I hver omgang for at vi skal få de sjansene så vi klarer å omsette de skåringene. Hva du synes om totalen akkurat nå? Fortjent 3-0 til Harstad, eller det meste laget, eller? Ja, nei, nå har jeg jo veldig blå øye da, så det klart at, men jeg må, ja, hvis jeg skal være helt ærlig, så må jeg si at vi ligger under 0-3 her nå, det er rett og slett fortjent. Ja. Ja. Hva ville du ha gjort I andre gang hvis du skulle ha bestemt her? Nei, vi må samle presset vårt I lag. Og så må det ser tamt ut. Vi må samles I lag, og så må vi jobbe I presset I lag. Og så må vi begynne å vinne duellene, og så får vi ta frem spillet som vi kan offensivt. For dere har kvaliteter I lag, det ser vi sånn individuelt enkelte ganger. Ja, som du sier, at vi har spillere du ser der som viser at de er bra, men vi må være mer I lag. Nå jobber vi mye en og en her. Rune, helt til slutt, det mulig å ta igjen 3-0? Eller vi på bærtur hvis vi sier at det mulig? Du vet, vi husker jo Istanbul, jeg og du. så jeg må jo si at det jo mulig. Ja. Men det klart, da må det endres en del her. Det må andre boller til, rett og slett. Rett og slett, men umulig det ikke. Nei. Da sier vi takk til Rune Stamnes. Om noen få minutter så kommer lagene ut til andre omgang. Det står altså 3-0 til Harstad her på Kopan I Bosekopp. Samarbeidspartneren til Bull. Veldig viktig for oss, og vi har med på laget Grieg Seafood, Coop Finnmark, Truma som utstyrsleverandør, og Sport 1 som vår sportsbutikk I Alta. Videre har vi avtale med Total Takservice, Total, Eltele, Nordlys Elektro og Elektroa. Sentrumskill, Nordnet, Altaposten, Fagmøbler og Mekonomen,
samt SV2-utvikling er også viktige samarbeidspartnere for fotballgruppa I Bø. Så har vi en kjempeflott avtale med fire bilforhandlere. Det brødrene Andersen som selger Subaru og Citroën. Harila som selger Toyota. Alta Motorsenter som selger Kia, Mercedes, Peugeot og Daihatsu. Og Alta Autosenter som selger Nissan. Samt Solifer og Polar campingvogn. Hver bil dere kjøper hos en av de her, så går det 1000 kroner til gull. Matchballen I denne kampen levert av Alta Autosenter. Og dagens gevinst I kamplotteri levert av Alta Sol og Blysfestival. Der det snart trekning, folkens, så det bare å kjøpe billett, eller kjøpe et lodd I kamplotteri. Mot slutten av andre omgang så får vi dagens fullgutt. Vedkommende får et gavekort levert av Sport 1. Da har det vært trekning I kamplotteriet. Vinnerloddet har nummer 0085. 0085. Så vedkommende som har det loddet kan hente premien I kiosken. Vinnerloddet I kamplotteriet 0085. Da ønsker vi lagene velkommen ut andre omgang. Vi straks klar for de siste 45 minutterne. Harstad leder 3-0. I kamplotteriet som trekk på lott nummer 0085. Gevinsten kan hentes I kafé. Så har det vært foretatt en del bytter I pausen. På Harstad David Johansen nummer 18 gått ut. Inn kom en nummer 14, Edmund Alexander Chappie. Så nummer 22 gått ut, Håkon Mikkalsen. Og inne kom et nummer 10, Hans Wilhelm Villassen. Tilbake her på Kopan I Boskap til andre omgang. Harstad leder 3-0 til pause, og vi skal ha allerede fått to bytter. Vi skal ta dem etter hvert. To bytter på hvert lag, og det Bull som starter I sine blå drakter fra venstre mot høyre når vi kommer I gang med andre omgang. 3-0 altså til pause til Harstad, og verst av alt, Øystein, det fortjent også. Det sa også Rune Stamnes at man kan vel ikke underslå det at det fortjent også det nå. Nei, da, Harstad fremstod som et mye bedre lag I denne omgangen her, så. Men nå nullstilt, man får prate litt, samle seg litt, gjort noen bytter, og det nye 45 minutter, så det har skjedd større under enn å hente opp der, selv om jeg blir veldig overrasket hvis det skjer, men I hvert fall fremstod på en bedre måte enn de gjorde I første omgang, Bull, for det tar du med deg inn I neste kamp, og det viktig det også. Vi skal snart få avspark på andre omgang, dommer Vegard Ballovare fra Skjervøy, gjør seg klar. Vi skal bare få starta klokken her, og før vi tar innbyttene, to fra Harstad og to fra Bull som har blitt byttet ut. Der andre omgang I gang, det gjenstår 45 minutter pluss eventuelt tillegg, og
Bør de kjøre knallhardt opp med en gang fra et fremspill som går ut til innkast for Harstad. På Harstad så har spill nummer 18 David Johansen gått ut, spill nummer 14 Edmund Alexander Schappi er kommet inn, og så ut nummer 22 Håkon Mikkelsen, mann som skårer 1-0 mål etter 6 minutter. Han er gått ut, og inn er kommet nummer 10 Hans-Wilhelm Villassen. På Bull så har Christian Abrahamsen nummer 17 gått ut den ene bekken, og inne kommet Runar Overvik og André Jensen er kommet inn til fordel for Anders Bergland. Så Bull, de har skiftet to mann ifra forsvarsfiren. Ja, det er ikke noe, Christian Abrahamsen hadde ikke noe stor omgang her. Han sleit kraftig med å komme opp og finne ut av motspilleren sin. Til det så ut som han fikk seg en trøkk, så summen av det så... Får vi inn en ung utgave, en Overvik? Ja, det er lillebroren for alle som kjenner navnet Overvik. Lillebroren til Martin som har spilt i Alta IF, spilt i Notodden, har spilt i Bull tidligere. Masse år i Adeccoligaen også. Og nå er det altså lillebroren som har kommet inn. Han spiller for Bull. Martin er vel også spilleklar for Bull og kan vel begynne å brukes ganske snart. Martin, skal han spille for Bull? Han er innrapportert som Bull-spiller. Hvis de kan Vinjar, har tommelen opp der borte og sier at det er rett. Så, Vinjar som i den sportslige ledelsen, han sier ja. Martin, ja, det er akkurat det Bull trenger. Han trenger noen. Martin har god fysikk. Han har spilt på høyt nivå og vet hva det her går ut på. Nå er kanskje ikke en topptrent Martin. Han går fengselsskolen i Oslo og skal på en utplassering til Stavanger eller noe sånt. Jeg snakket med han for ikke så lenge siden, så... Men det er klart han kan avhjelpe utover sesongen. Han vil ha en defensiv positiv trygghet. Ja. Tilbake til kampen. Når vi har spilt nu i to minutter av andre omgang på stillingen 3-0 til Harstad, så er det Bull som er oppe på visit i Harstad sin forsvarsrekke. Og så skal vi se. Og så skal det bli corner for Bull fra høyre mot venstre denne gangen her. Og så skal vi se om ikke de får litt mer sving på sakene Bull nu i andre omgang. Til mine papirer så har Bull fått tre corner og Hilar ikke fått noen, så det, ja. Det er ikke nødvendigvis et riktig bilde av sjanser og sånt. Så, to første corner var faktisk bra slått, det var innoverskudd, det ser ut som det kommer en venstrefote der. Der kommer den på første stolpe, og så blir det stusset bakover, og så er det en Harstad-spiller som får tak i ballen, og så er det Skorpen Andersen som kan slå den ut mot høyre, det gjør han der, til slår de inn i feltet Bull, og så må det kjempes der, så kommer Bull alene med keeper. Det gjør de ikke. Det blir en dårlig demping der inne, sånn at Harstad får tak i ballen. Og nå kjører de ut med mann som har kommet inn, Edmund Alexander Schappi. Det er farlig her. Nå kommer Harstad på en overgang her. Tre spillere fra Harstad, så kommer de ned på siden. Spill nummer 6, og så skytes det. Og det skytes like til sides for mål fra spill nummer 6, Jørgen Bakke. Mann som skårer 2-0 mål etter 15 minutter av første omgang. Det är farligt alltså, det Bull som först nästan lag en chans, men så vinner Harstad ballen och de är som sida med spelarna, det är inte en avklaring. Den tar med sig mittbaneledde och den för upp och den går av och den skapar övertal och den ändrar med att en av spelaren går inover och spelar utvändigt till en som har byggt sig och fart och blir lite spets vinkel, men det är en väldigt god kontring av Harstad. Det är som sagt, jag är imponerad över laget. Här kommer Bull upp igen. Lite för hissig på gröten och slå på första bögen istället för att vara lite kallare, men ja, Bull ska vara glad om inte havna under 4-0 där. Ja, det är André Jensen som är lite för hissig på gröten. Han får tak i den och så ska han slå igen en Bull-spiller på vänster sida. Så är de inte samstämt i bevägelsen och då blir det en dålig passning. Men Bull prövar att pressa lite högre. Vi ser det och då är det mot Harstad. Ja, Harstad spelar god fotboll så de kommer så lätt ut av knipa. Det spelar nummer 20 som är kapten på Harstad, Henrik Fjellstad. Spiller bare innover på banen, og så spiller de bakover Hyl. 21, Oskar Alvereng har ballen, slår tilbake til egen keeper. Bullpresset er hardt der. Og Harstad får tak i ballen og slår den ut. Men denne gangen her til en Bull-spiller. Vi har nummer 19 på Bull som heter Runar Overvik. Slår den ut over innover på banen, og så går den helt opp til Harstad sin keeper. 4,5 minutter av andre omgang. Forstår fortsatt 3-0 til Harstad. Harstad som foreløpig har 3 poeng på kontoen etter denne kampen. Pluss 1 forrige helg, vil si 4. Det vil si at de tar ledelsen i serien. Ja, i kortsiktig. Frigg har også 4 poeng. Målforskjell. Frigg vant jo 5-1 i går, ja. Så de har en bra målforskjell Frigg der.
det är tidig säsong, men det Harstad-laget här, det tror jag absolut lite art. Jag syns det gott med nordnorsk fotbollhjärta, man säger, att se Harstad starta tillbaka. Det är viktigt för nordnorsk fotboll. Det är ett ungt lag lag som verkligen har mycket att bygga på. Det må vi kunna se om det här Harstad-laget. Vi ser att det är ju ingen gamla gubbar här ute, det är ju bara unga gutter. Ja, det är ju tendensen, alltså, ser Bulle också. Det är ett ungt lag och det tror jag framtiden för Nordnorsk fotboll också är. Här bryter Martin Ström fint och för upp. Det är viktigt att han träffar en bullspelare nu med den passningen. Må bullspelaren komma efter. Slås utover eller in mot keeper där. Och då är allerede en bullspelare i offside. Alltså det bara blir spelt för sent fram. Ja, men likaväl bra Martin Ström. Bryter föran. Aggressiv och fin. Och så lite hard sista passning. Men ja, kommer Harstad igen. Slår en lång passning. Uppe i mitten och Harstad får tak i barn. Dämpar den fint på bröstet. Kommer över mot Sia. Vi spelar nummer 7, Frank Balles. Ska vi se om de får den in för en mål. Så slår de in för en mål där. Men där har Bull fin kontroll. Det var spelar nummer 7, Frank Balleskar, som kom in och slog den där passningen där som blir fångad upp. Erik Holmlund vinner barn. Men missar den igen i nästa track för Bull. Kan aldrig nu säga att imorgon eftermiddag klockan 18.00 så spelar Alta mot Odd 2 i Finnmarkshallen. Och så den kampen ska vi överföra på altaposten.no. Kommer Nikolaj Skorpen Andersen, man får den. Han ser uppgivet ut. Ja, det är tungt att springa alene där uppe. Men han hade möjlighet när man får den dessvärre för långt föran sig. Harstad kör lite ball i hatt syns han nu med Bull och det är en spelare på Harstad som har problem. Daniel Edvardsen har problem. Han blir liggande nere och det verkar nästan som att det är en sträck i låret på en eller annan måte. Ja, det var inte någon duell som skulle tillse att det där var något. Alltså det... Tillbaka till kampen till morgon. Alta mot Odd, sitt andra lag. Klockan 18.00 i Finnmarkshallen. Överföres på altaposten.no med Halvorsen och Asche Holm som kommentator. Alta med seger mot Odd 2 så overtar Alta ledelsen i andra division avdeling 2. Då vill de ha 6 poäng. Med tap så vill både Harstad och Frigg vara föran. Ja, det blir igen en tätt och tuff kamp. Odd har två lag helt omöjligt att bli klok på. Så det, Alta kommer att komma upp i många kamper där de vill slita dem också. Så det är ju det som är det artiga det här, att du vet inte vad du går till. Alltså och spå här, det är nästan omöjligt. Kommer Bull upp, får spilten upp i mellomrummet. Erik Lundholm spelar en fin passning och så är det Skorpen som ligger i offside där. Det är närt, det är snack om en halv meter. Nikolaj Skorpen Andersen hade fått ballen, ville ha varit alene med keeper, men han står alltså en liten halv meter i offside och det är nog till att bli avlåst. Ja, det såg riktigt ut i förhållande till linjen där. Det var 8 minuter spilt av andra omgång. 53 minuter totalt. Det står 3-0 till Harstad. Långt utspel från Harstad-keepern. Och så kan Harstad komma på, men en fin ingripen där från spel nummer 14, Jonsson Eriksson, gör också att Bull får frispark i nästa situation. Frisparket som Bull får är cirka 5 meter in på deras egen banhalvdel och det är nummer 8, Øyvind Klemetsen Bøtun, som får det frisparket. Bull in på, ja, kommer upp där med Erik Lundholm. Kan slå ut till Nikolaj Skorpen Andersen. Och så skjuter han i en Harstad-spiller och den går till inkast för Bull. Jag syns Erik Lundholm, jag syns han är positiv nu. Han vill ha ballen, inte minst. Och det är väldigt lätt nu, det går dåligt att börja gömma det lite. Han vill ha ballen, han prövar och ja, spiller släpp till Skorpen den här gången. Och det kommer en inkast som dessvärre inte blir utnyttjad och särskilt gott. Harstad dem slår via Skorpen Andersen till inkast för Harstad vid nere med sitt eget vänstra cornerflag. Nu har vi snart passerat 10 minuter av andra omgången, så fortsätter alltså 3-0. Bull har ballen långt mer än nu än de hade i första omgång. Jon Steinar Eriksen har den helt ut på sidan. Slår den tillbaka och så, ja, det är Bull klarar att hålla ballen vid unge Runar Overvik och Bull får också frispark. Kort passning till Martin Ström, slås det in i fältet där. Kan Bull komma på en avslutning?
blir spilt igjen av Erik Lundholm, og så når han ballen før han går ut, og så er det en scoring på gang her for Bull. Neida, det blir blokkert fra Harstad, og så skytes det fra hold, og det går like over. Og ja, nei, det bra det. Vi noterer den. Det Martin Strøm igjen som tør å trykke opp, og den klarer å sette et press. Ikke sånn at med en gang man ikke har avsluttet, så får Harstad ballen. Man klarer å sette et etterpress, som gjør at man får sjanse på sjanse, at man er aggressiv i gjenvinningen, og ikke minst får avsluttet angrep som gjør at de må sette i gang bak der, i stedet for at de kan kjøre en kontering på Bull. Vi ser at Bull nærmer seg en brukbar sjanse her, og det er bare å stå på, så har man også muligheten når den plutselig dukker opp. Bull er det beste laget akkurat nå, synes jeg, ute på banen her. Så kommer Harstad over på sin venstre side. Martin Strøm slår den tilbake. Trond-André Lunde lar den bare gå inn til keeperen, stikk selv til venstre. Vlada som er keeper, han slår den langt, og så kan Bull komme på igjennom, og så er de litt uheldige med touchet, som gjør at det blir utspill fra Harstad-keeper. Der er det virkelig muligheten for Nikolai Skorpen Andersen. Er han litt heldigere med touchet? Ja, det ser ut som den Harstad-spiller som får sparken i han og ut, så, men det er akkurat blir berget av en takling Harstad der, så det er små marginer, så kan han være alene med keeperen der. Utspill fra Emir Resulbegovic, som står i mål for Harstad. For øvrig virker som en bra keeper. Ja, da, han virker. Ja, da. Involvert. Nå presser Bull absolutt mer aggressivt enn de gjorde i hele første omgang til sammen, men Harstad den spiller seg pent ut. Kaptein slår en lang passning, og blir også avvinket for offside den nye mannen som kom inn i pausen, Edmund Alexander Chapi. De presser høyre, men ikke minst som Rune Stamnes var inne på, de presser mer som et lag. Du klarer å rette av, ja, det slår den ballen bort unødvendig. Kommer Harstad inn på 20-25 meter, og så slås det inn i bakrom ned mot hjørnet, og så går en spiller ned for telling, og så klarer Bull å få avklart i første omgang. Harstad et seg fast oppe i 16 meter. Kan Chapi slå inn, det gjør han der, men han slår inn via en Bull-spiller, og det går altså til innkast for Harstad. 10-12 meter ifra Bull sitt venstre hjørneflagg. Han hadde bra fart den kanten til Harstad. Det var, han startet 3 meter bak, og ja, det tar han skikkelig på fart der. Kom inn i pausen Edmund Alexander Chapi, og nå har altså de fått corner Harstad fra høyre, så skal de slå den innover skudd. Første corneren i kampen til Harstad. Buller hadde 3-4 stykker, og Harstad får sin første. En lav corner på første, så går den inn forbi alle, og så har de en kjempemulighet ved kaptein Harstad. Men den går i, er det Martin Strøm som blir liggende ned foran, rett foran mål, og den går i han og til sides for mål. Ja, det er egentlig i utgangspunktet en ganske dårlig slå corner, han får ikke løftet, men den går igjen hele feltet, og så kommer en Harstad-spiller og setter den, og så ligger Martin Strøm den med foten relativt høyt og klarer å berge den. Så det er nært. Nært 4-0. Ja, det står 3-0 fortsatt til Harstad. Nå har ligget en Harstad-spiller ned. Det er kaptein deres. Jeg lurer på om det var han som heter Oskar Alvereng. Ligger nede på knæk. Dommen går bort og snakker med han. Og lurer på i solskinnet her om det kan være... Ja, det er i hvert fall en Bull-spiller som står der. Jon Steinar Eriksen. Er det Martin Strøm? Martin Strøm, ja. To kapteiner som... Ja, de får snakke litt med dommen, og det er ikke noe verre. De tar hverandre i handen, sånn som de skal gjøre. Nå kan corneren slås inn for Harstad igjen. Innoverskudd der mot første stolpe. Jon Steinar Eriksen knaller den utover med hodet. Og så er det Harstad-spiller som bare pelmer den over sidelinja til kast for Bull. Men der er også det Harstad, det alternativet der, at Bull-spiller får sette i gang en overgang, og da velger han å slå den frem, og den får etablere seg på nytt igjen. Så det er lurt gjort av Harstad. Jeg må si at Bull var heldig og slapp unna den der. Jeg så den i mål. Det var en utrolig sjanse til Harstad-kaptein, som spiller nummer 20, Henrik Fjellstad heter han, som var nesten for blank på bakstolpen, men han skyter altså via foten til Martin Strøm og til sides for mål. Harstad et seg fast oppe på midt på Bull sin banehalvdel. Spiller mot høyre. Bull blir presset litt lavt nå akkurat. Nå er det Harstad som fører. Innbytter Chapi, han minner veldig med han Leo Olsen, som hvis du husker han spilte Hønefoss. Tromsdal og Hønefoss, ja da. Han kom jo fra Hil, mener jeg. Det var rundt Totenskiftet. Da kom han opp, og han var kvikk. Litt samme typen den her. God fart og bra i ferdigheter. Chapi der blir tappet med musklerne mot Bull der.
Bra spill, men så er det forferdelig slurvet passning av Mullo. Harstad kan kjøre på inn i 16 meter, men en takling der, og så er det en offside-situasjon som gjør at Bull slipper billig fra denne gangen her. Det er Chapuy som ligger i... ikke ligger, han står i offside når han mottar ball. Bull har muligheten, de har ballen, men... De sliter med, og det har de egentlig slett med i flere kamper, det om, og det siste tredje spesielt, når han kommer i gunstige situasjoner, så slår de på første bevegelsen og gjerne for hardt å rulle ut, i stedet for å være litt, litt kaldere. Og det, de har burde ha sett bedre ut i denne omgangen enn de gjorde i første, og det, så de må ta de positive tegnene som er der. Så det massive presset de fikk, Bull fikk på sin høyre side i første gang, det har man ikke sett inn her. Nå har de flyttet seg over til motsatt side, og det kan sikkert ha noe med at Chapuy har kommet inn, han virker som en kvikk spiller. Snart 16 minutter spilt av andre omgang, og det står 3-0 fortsatt i Harstad, alle målene i første omgang. Harstad barn på egen banaldel. Fjellstad slår oppover, kaptein får den tilbake der inn på Bull sin banaldel over mot venstre. Spill nummer 10 som er kommet inn, Hans-Wilhelm Villassen. Ja, han mister ballen da, men og det er Skorpion Andersen som har. Gjør en god jobb, han gir seg ikke der. Og der er Bull knapt i offside. Det er nesten at Nikolaj Skorpion Andersen kommer alene med keeper, men det blir bare vinket videre i og med at ballen går helt inn til keeper. Får mye rom nå Harstad i mellomrommet nu, så det, de klarer å utnytte seg av det. Chapuy går innover, så går han utover. Skal han ha slå den inn foran mål? Nei, han prøver seg på en tunnel på Bulls-spiller Daniel Hansen. Men det blir at Harstad altså får et frispark. 22 meter fra mål, og så litt sånn utover til høyre. Spilt i snart 17 minutter. Ja, det har ikke vært like mye... fart i denne omgangen som i den andre. Der gikk jo Harstad ut i 100 og skapte mye sjanser nu. Så nu får de en innoverskrudd som sagt på med, ja, godt slå der imellom forsvaret og mål, og gjerne at den kanskje går inn hvis ingen tar en sånn klassisk scoring fra det her felt. Der kommer frisparket mot første stolpe, og så blir det stussa, og så blir det stussa i nettveggen, og en brukbar mulighet for Harstad, men ikke så stor at det var noe sånn umiddelbar kjempefare for scoring mot Bull der. Jeg vet ikke hvis vi skal anslå noen tilskuertall her, Frank, hva du vil. Ja. Driste ut på et par hundre. Par hundre, maksimalt 150-200 mennesker som har funnet veien i solskinnet, men det beskades den i dag, og det folk på tur. Så jeg regner med at fotballen må vike i dag i forhold til at det en fantastisk vær på denne søndagen. Kommer Bull oppover. Erik Lundholm har ballen. Slår den over mot venstre. Spiller Bull pent, ja, også inn på banaldelen til Harstad, men så dribler man bort, og så mister man ballen. Det er Daniel Hansen som mister. Nå har Chapiren, han inn på egen banaldel for Harstad. Igjen så Erik Lundholm, jeg synes han er arkitekten bak mye av det, det Bull, de tilløpene Bull har til sjanse. Han virker som han har rett og fint fokus, og ja, rolig og trygg med ballen. Harstad har fortsatt ballen på egen banealder. De har mye ballbesittelse nå her. Og det blir innkast. Harstad får innkast. De er ja, 10-12 meter inn på egen banealder. Jevnere kamp i andre omgangen i første. Ja, det er ikke unormalt heller at et lag har dominert så mye en omgang, og det andre laget får samle seg litt. Og, men per nu så ser det ut som Harstad kontrollerer det her. Så Bulle avhenger en scoring relativt kjapt, tror jeg, for at den skal... få trua tilbake. Harstad-kaptein spiller med stor ro, men det er Bull som får innkast. De er 10 meter inn på Hiel sin banaldel på Bulls høyre side. Det betyr at Runar Overvik, som spiller høyreback, han kan løpe oppover og ta det kastet. Skal vi se om Bull har muligheten å skape noe. Det er jo Harstad som har 3 skåringer mot Bulls ingen, som betyr at det er Bull som må skåre hvis det skal være få kamp gjennom poengene i alle fall. Bull kaster, prøver å kaste langt, så vinnes det oppe på, og så får Overvik frispark imot seg. Han går litt for hårdt i ryggen på en heelspiller, sånn at det blir frispark for Harstad. Jeg ser at Harstad, det er intensiteten, altså, å få frispark. Sånn, i første gang så satt de i gang kort med en gang og ønsket å spille. Nå bruker de tid, de bytter frisparkskytter og dem. De er selvfølgelig fornøyde. De har kjørt buss langt hit og hoppet på 3 poeng, og det ser ut som det skal gå sånn nå, og de er fornøyde.
istället för att jaga massa scoring och kanske blottlägga sig bak, så spelar han lite på det säkra nu. Snart 20 minuter spilt av andra omgång. 3-0 till Harstad på Kopan i på kunstgräset här i Bosegop. Bull har fått frispark 10 meter in på egen banhalvdel. Dagens tillskuerantal 152 tillskuere. Ja, 152 betalande tillskuere får får vi upplyst nu, och det är ju i det landet vi ligger, plus att det är någon som jobbar på den här kampen här, så det är bort mot 200 stycken som ser på den här kampen nu. Bull är med hela laget in på banhalvdel till Harstad. Slår en lång passning, en upprecis passning som går in till keepern till Harstad, och som har 110% kontroll akkurat nu. Ska vi se om det kommer någon fler bytta? Begge lag har ju bytta to man i pausen, så det är ju inte så mycket att rutte med då. Nej, det är klart att du behöver vänta lite. Får du en skada så må du ändå att du måste spela med en man mindre, så det går nog några minuter ända för det. I alla fall Harstad vill att du gör det. Harstad har fått inkast. Henrik Fjellstad kastet. Nikolaj Skorpen Andersen går ner och tackle. Kristian Skorpen Andersen är korrekt. De är väldigt lik varandra i to guttan där. Ja, de spelar lite på skilliga banor. Det är som skilliga platser. Det är som, där är bra brutt. Det är Trond André Lunde som bryt. Och spelar stenpassning långt upp emot Andersen, Skorpen Andersen. Kan han sätta den? Och så blir han dyttad i ryggen och det ska vara straffespark. Ja. Och där får Bull straffespark. Nu har vi spelat i 21-20. Så blir det alltså straffespark. Det är en av Skorpen Andersen Karan som blir rent ner i ryggen. Det är Nikolaj som är på väg igen och får en dytt i ryggen. Ser grej ut. Jag tror inte han ska skjuta själv. Eller. Det är Jon Steinar Eriksen som är toppskårare i Bull med sin ena scoring till nu mot Lyn. Han ska skjuta nu, Jon Steinar Eriksen. Nu har vi spelat i snart 22 minuter av andra gång, det vill säga 47, alltså 67 minuter. Så är det Jon Steinar Eriksen. Keepern står i ro på sträcken. Jon Steinar tar rennafart och så skjuter han där. Och skjuter till sida för keepern. Och det står alltså nu 3-1. Jon Steinar Eriksen som skårer. Han blir den första bullspillaren som skårer i en obligatorisk kamp på den här banan i andra division. Ja, och det, ja, han skårer sitt andra tredje för säsongen. Han har skårat ett i varje kamp. Och nu, det är fullt möjligt det här. Ja då, det är 3-1. Klart ja. Det är möjligt. Tänk på det att det är Jon Steinar Eriksen som är toppskårare i Bull. Hade någon sagt det till mig för säsongstart så hade jag flytt i lag med han själv. Ja, nej, men han hade en god okej kamp idag också. Inte något sprudlande. Det är inte enkelt att vara, det har varit enkelt att vara god på mittbanan till Bull. Och vi ser Bull har fått lite grann blod på tann nu. De går ner och tackle och får inkast in på Hilsin banhalvdel. Kastas det långt in mot bakrum. Så kommer Bull in i 16 meter. Erik Lundholm kan han få avsluta, och det gör han inte. Det är en som snubblar föran han, och den får avklart den till sides. Och Chapy, han mister den utöver sidlinja, och Bull får inkast. Nu är Bull sig fast. Ja, de är sig fast, men som sagt, nu är det, också, det är viktigt nu att de ska utlängda det här på 5 minuter. Ändå 10 att göra det på. Du får en frispark, flötta upp folk, gott slåd, och så mister barn, tracker tillbaka och organiserar sig igen. Få jaga 3-2-skåringar. Inte så mycket att du får 4-1 nu, för det, då är kampen kört. Det blir frispark för Bull ut på sidan. Det är från, låt oss säga, en 6,5-6,20 meter, lite skrott. Ska det slås in i fältet, och så kan det headas in i kassa där på bakstolpen mot Martin Ström. Martin Ström når inte upp där, det är Hill som når upp. Och Hill får också avklart den långt in på banhalvdelen. Och det är Årvik som header den tillbaka till egen keeper Filipovic. Och Bull kan starta på han igen. Jag har tagit 2 harsta chanser i den här omgången. Och det är åtskilligt mindre än de hade i förra omgång på den här tiden. Så det har varit en atskillig jävnare omgång det här. Vi har spelat halva andra omgång nu och Bull har inkast. Det är inte något tvil om att den skåringen där gav lite blod på tarn. Ja, ja. Det ser friskare ut med en gång. Bull har ballen helt ner på vänster sida. Och så blir den tacklad och det kan bli icke inkast. Ja, det blir det, men det blir till Harstad den här gången här. Och Bull, det är klart alltså, 3-1, det är inte någon omöjlighet på 25 minuter. Ingen omöjlighet. Nej då, det är fullt möjligt. Och rätt fokus nu och spela fotboll. Harstad har inkast, kast upp över mot till medspiller, och Bull får inkast. De är mitt på Hilsin banhalvdel på vänster sida. Det är speciellt att se en grön kunstgräsbana som det här. Bull har gjort en kämpejobb med att hålla banan fri för snö de sista dagarna, och det har ju kommit massa vär och hjälpt till.
Ja, det har vært, smeltet utrolig mye i siste uka spesielt, så kommer Harstad opp på... Harstad virker som et lag, når det glir så glir det veldig. Når de ikke glir like godt, så er nivået under der, det er litt lavere. Du ser nå, når de begynner å få et kjempebillig frispark, spør du meg. Men ja. Det virker som når Harstad det glir, så glir det veldig godt, og nivået under der er ganske langt unna. Og det kommer å notere seg til neste gang Bøll skal møte Harstad. Det å stå imot i begynnelsen og plage dem litt, det tror jeg kan være viktig. Vi ser målskårer nummer to i dag, Jørgen Bakke. Han legger ballen 5 meter inn på Bulls i mannalder. Han skal ta frispark. Kaptein Henrik Fjellstad kommer opp ved siden av. Får han ballen? Nei. Bakke han velger å slå den langt inn mot 16 meter til Bull. Kommer de inn i Bulls 16 meter. Der det er mye Bull-folk og en Harstad-væring. Og han får lov å stå og ta ned, men Bull vinner ballen tilbake. Lundholm kommer, og så prøver han å stikke den til spissen til Bull, men... Igjen er Lundholm, han er trygg og god med ballen, og står bak mye av de nesten tilløpene som Nikolai får. Nikolai, synes han har vært Bulls beste utespiller i dag. Bull får også innkast. Overvik. Kunne ha kastet til Jon Steinar, men Jon Steinar får ikke ballen. I stedet for å kaste seg opp langs linja, og Bull må jobbe hardt der oppe for å få tak i den. Og det blir et dårlig utspill fra en av stopperne til Harstad, og Bull får innkast. De er høyere i banen. Passert 26 minutter av andre omgang. Karl Overvik kaster den langt inn i målgården, vi skal se. Håndballspillere bruker å kunne det, og det gjør han også. Og det går til en Harstad-spiller som får Bull, Jon Steinar Eriksen, får barn på 20 meter. Og så slår han inn i feltet, og så kan Lundholm skyte. Han skyter via spiller nummer 21 på Harstad, Oskar Alvareng. Og det går til corner for Bull. Og det er vel ikke tvil om at de siste minutterne har sett litt fart i det her Bull-laget. Ja, du ser hva en scoring kan gi deg av pågangsmot. Før det så at det lugget veldig. Nå har den fått litt energi, og nå kommer det... Fjerde corner til Bull kommer inn der. På bakstolpen. Bull-spilleren går opp og skal heade, men den går over alle, og den går til utspill fra keeper. Blir litt mye luft i den corneren der. I stedet for å slå hardt inn foran mål, så slås det med mye luft, og den går bare over alle. Ja, det er 16-17 minutter igjen pluss tillegget, sånn som de følger klokka mi, så det er enda tid å gjøre det på. Harstad-keeper har ball. Slår den inn på Bull sin av banehalvdel der. Jon Steinar Eriksen går opp og header den utover, og Harstad får tak i den. Ser de duellene de tappte i stedet, de vinner dem nå. Og det gjør at Harstad ikke får komme opp og skape de sjansene de har gjort tidligere i kampen. Keeper til Bull velger å spille kort til Martin Strøm, og så får han den tilbake igjen, men nå må han slå den ut. Bra keeper. Lundholm har den. Hold pent på den. Kommer oppover med Overvik, kan ha med seg til høyre spiller, kommer Overvik, og så slår han den fint til Skorpen Andersen, så slår han den inn foran mål, og så har Harstad, ja, de har såpass urolig der inne at de velger å slå den til corner, ny corner for Bull, og det betyr at nå har Bull press på Harstad. Ja, de tør, de vinner barn, de er ikke redde, de får press, de spiller seg ut, og igjen Erik Lundholm med en god vending som klarer å dytte utvendig og gode løp og gjør at Harstad ikke har kontroll om å... Avklaret til corner. Kommer det innoverskrudd nå? Der kommer corneren inn på 5-metersen, og så går det opp på heades, og så heades det til sides, og så er keeperen og slenger seg og tar kontroll på ballen. Det virker som en ufarlig, men keeperen han kastet seg i full lengde og holdt den. Gjør det. Jon Steinar har et godt returløp som gjør at han må ta med, og du ser dem er veldig upresist nå. Ja. Prøver de å slå en lang en til innbytter Edmund Schappi, men den går ikke så langt, og den går inn til keeperen til Bull. Martin Strøm prøver å lokke Harstad ut. Kan han ta og slå en lang ball fra keeper? Det gjør han der. Harstad får tak i ballen på egen banehalvdel. Den bare demper den rolig ned, tar den med seg. Spiller nummer 17, Marius Jørgensen, slår den bakover. Inn i midtstrikken, midtspissirkelen med Bakke. Så slås det over til venstre til kaptein Fjellstad. Fjellstad, han lurer unge Skorpen Andersen og slår tilbake til egen stopper nummer 21, Oskar Alvareng.
slår seg tilbake til keeperen, og keeperen ikke like stødig på tilbakespillene, så han slår til kast nok en gang, og det Bull som får kastet. Ja, det Bull står godt etter, og han har ikke alternativ, og da velger han å slå den ut. Han har ikke veldig god fot, ser du, og jeg lurer på om de har en liten motvinn i tillegg. Det har de, det ser jeg på flagget bak målet at de har en motvinn. Og vi kaster langt den här gangen også, og så heddes det utover, så kan Erik Lundholm skyte, vil han nå det? Så går han gjennom, og så klarer han å ribbe seg nesten gjennom, og så Skorpion Andersen som ikke får tak i den, og der kan Martin Strøm heldigvis spille bra for Bull som stopper. Han bare poler ballen til innkast, for der en av Harstad-spillene på tur gjennom alene. Ja, det en god inngrep av Martin. Det skiller alene med keeper, det der inngrepen hans. Det klart, vi vil nok få noen Harstad-sjanser nå Bull jager. Bull må fremover. Ja, nå må den fremover, for det begynner, tida begynner å ebbe ut, så det... Det kan slå to veier, en at du får det målet du jakter, eller du kan få imot, men det bare å satse på nå. Hovervik stjæl 10 meter når Bull har fått kast, og blir vinket tilbake av dommeren fra Skjervøy. I hvert fall si at det varmt her vi sitter og kommenterer. Kolossalt varmt, det 40 grader varmt, i hvert fall her kan vi sitte og kommentere innendørs. På banen. Fasiliteten fin her nede, men varmt er det uansett. Bull får frispark. Kristian Skorpen Andersen blir taklet og får frispark 10-15 meter inn på Harstad sin banaldel. Et godt slått frispark nu fra Jon Steinar Eriksen. Et godt slått frispark. Jeg vil ha fått Skorpen Andersen inn foran mål, og ikke Jon Steinar. Eventuelt legger Jon Steinar i turrommet og så kan plukke opp, ja. Der kommer innsvingen, den går helt inn, og den holder nesten å gå inn i mål der. Keeperen tar akkurat å nå den på, tror du det var tilsiktet? Nei, det tror jeg ikke, men på det nivået her så er keeperen såpass bra at det skal mye til at den slipper inn de der. Harstad inn mot på Bull sin banaldel, får innkast imot seg, og det ikke tvil om at Bull har overtatt en del av banespillet nu i andre omgang. Ja, de har overtatt det meste, og nå er det stort sett overgang av Harstad. De er ikke like giftige på dem heller lenger. Så er Bull unøyaktig, og så blir det slått en ball fremover. Martin Strøm, taper du duellen der? Neida, du er sterk der, Martin, og hold unna spissen til Harstad. Og det blir keeperen til Bull som får æren av å skyte langt ut. Der skal Bull ha frispark til Erik Lundholm som får en heelspiller for hardt i ryggen. Jeg synes Martin Strøm også har fremstått vært som en kaptein skal gjøre. Han går foran og har vært bra. 13 minutter igjen av denne andre omgang, pluss eventuelt tillegg. Vi skal se at frisparket folket tas riktig enda. Spilt 33 minutter av andre omgang hvert øyeblikk. Daniel Hansen, liten midtbanespiller som skal ta det, slår inn i feltet der. Og så kan Bull komme med en avslutning, bommes på ballen, og så blir det frispark imot en Bull-spiller. Jeg ser dommen gi beskjed til en Bull-spiller at du røkka i Harstad-spilleren, derfor får du frispark imot. Så ut som en greit frispark, bare å komme tilbake og jobbe på neste ball, den som gjelder, det ikke noe annet. André Jensen som kom inn i pausen for Bull prøvde seg der og eventuelt skulle ha et straffespark også, men han fikk ikke noe av det. Fikk frispark imot seg. Kamp om ballen nesten på midtstreken. Der er det en Harstad-spiller som ligger nede og holder seg kraftig på ankelen, og så er det en Bull-spiller som sier til han at det der er bare tull. Er det Lunde som sier det? Trond André Lunde gir beskjed til Harstad-spilleren at det der er bare tull. Du har ikke ondt i det hele tatt. Opp og stå, heter det der. Jeg har ikke registrert noen gule kort, har du, Frank? Nei, ikke et eneste gule kort. Lite muskler i bruk. Ja, og det har vært en finspilt kamp. En bra dommer som har hatt bra kontroll. 11 minutter til pause, og det står fortsatt 3-1 til Harstad her i Bosekopp. Der kommer det gule kortet. Det går på konton for unødvendig, og det drar du med deg til høstsesongen, og det kan være
Ja, det er fryktelig dumt, men det har vel alle som har spilt fotball har vel gjort noe sånt en eller annen gang. Så André Jensen får det gule kortet. Han får det for, ja, han ble byttet inn i pausen, og så om han sier noe, eller jeg vet ikke hva som skjer. Ja, det må være Kjærsbry, for det, situasjonen er jo avklart, så det, han har ikke klart å stoppe i tide. Så. Der slår Harstad inn, og Bullhead utover, får en motsatt i retur igjen. Men Harstad, de kjører hardt på, og denne gangen får Bull frispark. Martin Strøm prøver å ta det kjapt, prøver å stikke igjennom til Skorpion Andersen, men ja, Bull får tak i banen der oppe. Det Jensen som har den. Slås det inn i feltet, og så kommer det en duell, og så er det Harstad som bare header den vekk på ytterst av sin egen keeper, og Harstad har ballkontroll. Slås det oppover, men Trond André Lunde stikker mellom og vinner ballen. Jon Steinar Eriksen får den. Bull kan sette i gang et nytt angrep, og det gjør de her ved Runar Overvik. Inn på Harstad sin banehalvdel. Over til Kristian Skorpion Andersen, og han får frispark. Jeg tipper at Runar Overvik starter neste bullkamp som høyreback. Ja, han har vært et frist pust når han har kommet inn. Så han har mye idrett i kroppen, så han trenger erfare litt på det. Men det han har gjort til nå, han har vært trygg og god med ballen, og nå har han ikke fått det presset selvfølgelig, det skal sies i forsvar til Kristian Abrahamsen at han har ikke fått det massive presset som han fikk i første omgang. Kristian Abrahamsen som spilte der på samme plass i første omgang, han fikk nok litt hardere press imot seg, men i alle fall så er det Bull som har fått frispark. Daniel Hansen skal slå det. Det kan bli en farlig situasjon, så slår han det på bakstolpen der, og så kommer det noen Bull-spillere der, og så blir det for dårlig angrep i starten der. Det blir slått ganske hardt foran, men det kommer, løpene kommer alt for sent i forhold til trøkket på passningen. Kommer Harstad på en overgang, ser ikke ut som får en gul kort. Der kommer det et nytt gul kort til en bullspiller. Skal vi se, det er spiller nummer to, Trond André Lunde, som også fikk gul kort i første kamp mot Lyn. Så han står altså etter to kamper, så står han med to gule kort. Vi vet jo det at man må stå over etter tre, så det er tidlig å få to gule kort på to første kamper. Ja, det var jo noe alt det også gjorde i forrige kamp. Det var mange gule kort, og det, har du en tynn stall, så er det ikke gunstig. Og det spiller inn i innspurten. Det du kan gjerne si at det er ikke uflaks, det er en del av gamet. Og da må man, ja, de beste, aller beste lagene har jo færre gule kort, og det er jo, ja, det er klart det fokuseres på det også. Ta gule kort når du trenger det. Når det er unødvendig, så skal du ikke ha gul kort. Bull har sett inn en ny spiller. Det ser ut som det er Johan Antoni Eira Lodge som kommer inn. Klarer ikke å se hvem som er byttet ut. Vi skal høre om spikken side etter hvert. Harstad slår frispark inn i 16 meter til Bull. Harstad har ballen på 25 meter. Og så vinner Bull ballen tilbake. Det er bra. Det er unge Overvik som ordner opp i det der. Erik Lundholm gjør en god jobb. Og så, men det var Overvik litt for veik i duellen, og Harstad kan komme. Prøver de å spille igjen, og spiller nummer 7 på Harstad, Frank Balleskard, men han får ikke tak i ballen. Han stopper opp, og den går inn til Bull keeper. Det er viktig å Bull få sotte en scoring nå, så ikke det ebber ut at de mister trua igjen, for det, de har en 5, 6, 7, 8 minutter pluss tillegg å gjøre det på. Så en scoring nå hadde vært midt i blinken. Bull får frispark, men jeg tror ikke Bull skal satse nå på å føre ballen hver gang de får den. Nei, balltempo og stor bevegelse. Nå får de dødballen. Den vil jeg helst ha slått inn, men der kommer det et løp bak ryggen på, men det er for dårlig slått. Harstad har i hvert fall fått tak i ballen igjen, og tida er nå sånn at det er 7 minutter igjen, pluss eventuelt tillegg. Så er det, ja, det er egentlig Harstad-spillet som går i offside, men Bull får tak i ballen, og det blir ikke dømt på grunn av det. Kan Bull slå en lang passning over til høyre. Det er en fin passning over til unge Skorpion, så skytes det, og han skyter over mål og litt til sides fra litt sånn spiss vinkel, men han prøver i hvert fall. Ja, det er et godt løp, og ikke minst godt slått. Skal du treffe ganske godt der, men det er et godt forsøk av Nikolai. Det er absolutt. Utspill fra Harstads målvakt når vi nærmer oss 39 spilte minutter, altså 6 minutter pluss tillegg igjen av denne kampen. Jon Steinar Eriksen i brytekamp med en heelspiller. Jon Steinar Eriksen kommer best ut av den. Han får ballen i neste trekk hvertfall. Skorpion Andersen kommer oppover. Litt langt hold, og så spiller han fin passning til Broder. Og så spilles det ned mot Overvik som kan slå inn foran mål. Det gjør han der. Han slår i en heelspiller, og ballen stopper opp, og heelspilleren får tak i den og slår den over til, ja, helt opp på Bull sin banehalvdel.
Bull har ett bra press här nu. De har verkligen tur på att ända är möjligt när det är 5,5 minuter igen. Men där är det Lunde som mister barn på en hasardiös grej. Så kan Harstad komma upp över, så är de två stycken, så är det in i mål. Så kan han skjuta, så skjuts det. Och nog en strålande räddning av Vlada Filipovic gör att det ända ett lite hopp för Bull. Där kunde Harstad ha punkterat matchen totalt när det är 5 minuter igen av den. Han har den tredje alene med keepen. Men jag tror att André Lunde, det han gör där, det är inte bra. Och det han gör i nästa trakt, att han inte klarar att komma sig tillbaka. Han går och håller sig för ansiktet istället för att ta löpet tillbaka igen. Så de är heldiga där. Vull att de kan få det. Men igen, bra Vlada. Det lovar god keeper. Ja, det lovar ha god keeper. Jag har beständigt sagt det, att det må vara lov att ha god keeper alltså. Hill har barn, slår den in på Bull sin banehalvdel och helt upp emot Martin Ström som kan slå den pent ut till stopperkollega Lunde. Lunde, han springer med barn. Nu ser det ut som han är lite på bärtur, men han får slå den fint ut till höjre. Skorpen Andersen kommer uppover, så mister han barn. Han dribblar istället för att slå den passningen där. Och Hill kommer på ny upp igen. Martin Ström, ja, han får frispark där. Han rutinerar där, Martin. Ja, han rutinerar. Han blir, och det är inte så enkel i situationen han får där. För att medspelaren mister ballen. Alltså nu lagkamraten inte förväntade det. Och det blir slått högt och den sprätt högt. Och du har en spelare på det. Den är inte enkel. Alltså den sprätt för och du, han är lurad att sätta kroppen emellan och konstruera ett frispark. Martin Ström som har spelat flera säsonger nu i Bull, han har ju tidigare också spelat i Alta på lite yngre dagar. Ja, en samma generation som Tore Reginius, när var 84, visst jag tar fel, stämmer det, vinner. Ja. Jon Steinar också säger det, samma generation. Ja. Ja. Martin Ström som har spelat många kamper och en som har spelat bra idag. Bulls Erik Lundholm, jag syns Vlada kanske Bulls bästa, Erik Lundholm nummer två, och så syns jag Martin Ström som ja då. Så det är inte något att säga på insatsen till Bull. Du ser också dem här vid sig. Det är fort gjort att man kommer med skuldran höjt upp ett andra gång också. Men de har tydligen brukt pausen gott. Det kunde ha blivit så galt när man ligger under 3-0 till paus. Och så har ju Harstad i tillägg en kämpechans på 3-0 tidigt där han kommer skrott. Och inte minst den Martin Ström redde på streken där. Men den får inte uthärling och då har Bull klart att kämpa sen i kampen. Så går spel nummer 7 på Harstad ut. Frank Ballskart. Da har vi hatt en jurysving for å kåre dagens bullgutt. Skal vi se hvem juryen har valgt. Det er nummer 24 på bull, Erik Lundholm. Erik Lundholm, han, de hører Erik på deg. Erik Lundholm har fått gavekort på sporten. Øystein Ersson har også sagt at den beste på bull i dag er kanskje keepen sammen med Erik Lundholm. Og det er også juryen, den lokale juryen her på Bossekoppen, har kåret Erik Lundholm til dagens bullmann. Ja, jag syns han har varit bevägelig, han har villat mycket, han har truffat mycket på passningen. Så mycket av det som har Bull har klart att skapa har gått via. Harstad fått inkast när det gjenstår 2,5 minuter den här kampen. Det ser ut som det är bud för Bull här, men Bull har en möjlighet nu. Den går allerede om i uka. Då kommer Gjøvik på besök. Kopan, nästa söndag 2:00. Där kommer Bull igen, möjlighet in i 16 meter. Kan han slå in fint för en mål och så blir det corner där. Och då är det alltså hemmakamp nästa söndag här för Bull. Det är mot Gjøvik FF med vicekapten Thomas Andersen, tidigare Bull-spiller och Alta IF-spiller som kommer hit upp då. Gjøvik FF heter de nu. Blir det slått in för mål och så kan Bull få en möjlighet på slutten och så slås det in igen och så ska vi se om vi får ett skudd ifrån Bull. Det gör vi där och så skjuts det och det skjuts i nätvägen. En stor möjlighet som Skorpen Andersen slår knallhart i nätvägen. Där var det en fin möjlighet. Ja, det är lite spiss och det ser ut som keepern han gör inte något, men det är klart det är så hårt och för det håller där så det är klart det kan gå in, kan gå via någon spelare, men jag är rädd att tiden börjar ebba ut och så det håller inte minut igen av ordinär tid och en sån här typisk kamp, så det är 3 minuter tillägg, så det är 3-4,5 minut, så ja. Men det är klart det, vi har gjort det möjligt. Harstad får en stor möjlighet här, men Martin Ström går ner och gör en kämpejobb i mitt som mittstoppare och tacklar den ut. Och så kommer Chapuy in och så kan han sluta in föran mål och så kommer det skudd här från Harstad och så offside. Kommer han från offside Chapuy. Han går inte efter ballen då och domen dömer likväl offside. En stor Harstad-chans nu när det gjenstår ett lite minut av den här kampen plus tillägg. Och nu är det bara att beklaga på vägna av Bull. Det blir nog ett tap idag. Harstad var ett verkligen bra lag i första omgång. Så var det mer, den var mer mänsklig på Bulls nivå i andra omgång. Det har varit jämnt efter pausen med Bull som ett lite hack kanske bättre.
Jeg synes Bølle har vært det beste laget i andre gang, men skal det sies at Harstad var atskillig mye bedre i første omgang enn det Bølle har vært i andre omgang. Men det er positivt, og det er det man skal ta med seg. Det er det du skal dra. Denne kampen er blåst av, så er det er fort glemt. Pengene er tapt, så er det bare å lære ut av det man gjorde, har gjort feil i denne kampen. Det som, viser at det er mulig hjemme, men man kan ikke ligge under 3-0 tidlig, for da går ikke det. Og så er det selvfølgelig sånn at Bull, som er nyopprykket, får mye å jobbe med denne sesongen her. Jo, men sånn er det. Nå alt har vært i Adecco-ligaen også, spesielt de første årene, så er det jo det samme. Ikke sant? Du går på noen smeller, men det er liksom hva du lærer ut av de smellene som betyr noe. Kommer Bull på besøk igjen inn på Harstad sin 16 meter, og Harstad får avklart. Vi minner at i morgen så klokken 18.00, klokken 17.45, så starter vi en sending på nett-tv. altaposten.no, og nett er det nye våpenet vårt, Øystein. Ja. Så det går også an, og vi kan si at klokken fra 5 til 6 i ettermiddag, så er det Rune Østlingen som leder fotballsendingen på Radio Alta. Det går også an å høre på nettradioen på gå inn på altaposten.no og gå inn på nettradioen til Radio Alta. Og i morgen er det altså Alta mot Odd 2. Og neste helg så er det streaming av denne kampen uten kommentatorer da, når Gjøvik FF skal spille mot Bull her på Copa. Kommer Bull inn i feltet, men passningen blir litt for dårlig fra Trond André Lunde. Og det blir rett inn til keeper. Vi har spilt 1 minutt på overtid. Vi har spilt i 91 minutter nå. Har ikke sett hva dommeren har lagt til. Vi har ikke noen med tavla her nå, for å si det sånn. Kommer Bull på en ny mulighet, så slås det inn i feltet, og den siste passningen blir bare rett og slett for dårlig. Ja, den slår for hardt på den første bevegelsen, i stedet for å la han dra med seg folk, og så ta med neste ledd. Så det, ja. Ja, vi er langt inn på overtid her, så det er bare så det er klart for alle sammen. Vi har fått en ny korrigering. Tore Reginiusen er 85-modell, bare så vi vet det. Det er Jan Egil Brekke som informerer oss om alle sånne ting. Men vi er i nærheten. Vi er veldig nært. Bull kjemper desperat enda, men Harstad har bra kontroll. Vi er langt inn på overtid nå, og det er ikke så fryktelig lenge før dommen kommer til å blåse av denne matchen her. Det blir nok sannsynligvis 3-1. Men vi skal se. Vi gir dem enda en mulighet. Bull har ballen. Slår dem inn opp imot 16 til Harstad. Så kommer Bull på yttersida 16. Harstad prøver å avklare. Klarer ikke det. Erik Lundholm over til høyre. Kan det slås inn foran mål der? Kommer tilbake til Bull-spiller nummer 3. Johan Antoni Eira Lodge. Men nå går den helt inn til keeper. Vi håper å få begge lags trenere opp hit i våres lille studio på Copaen når kampen er ferdig. Vi skal få reaksjoner, så håper vi at trenere tar seg tid til å komme opp hit. Til alle som er interessert og hører om det, så fortsetter vi sendingen noen minutter også etter at kampen er ferdig. Bull inn på mot 16 meter til Harstad. Skorpen Andersen jobber knallhardt der borte, og der blir ballen avklart til Jon Steinar Eriksen. Runar Overvik slår inn i feltet, og så kommer Bull gjennom, og så blir det redning fra keeper, og det er Trond André Lunde som er en midtstopper som er flyttet opp som angrepsspiller nå de siste minuttene. Det er han som får en mulighet, men keeperen på Harstad gjør en god jobb og avverger. Han spiller med tre bak nå, så en siste forsøk på å få en hodesterk spiller som kan vinne noen dueller og kjempe etter, men det virker sånn her skal ebbe ut. Harstad får en, da, en mulighet, han kommer oppover, men Bull vinner. Ballen tilbake, og så er det Erik Lundholm som jobber knallhardt mot kaptein på Harstad. Og så er det kaptein på Harstad som går seilende ut, og så kommer Harstad på en visitt inn i 16 meter, så kan han avslutte, så skytes det nesten i stolpen, men det går altså i stolpen og ut. Og det spiller nummer 10, Hans-Wilhelm Villassen, som kommer alene igjen nå, og dundrer til den snøye stolpen og går i nettveggen. Ja, han skyter på kortet, han lagt den i lengste, men det jages fortsatt på at Bull skal få en mulighet, men det får de ikke. Og der blir det i stedet for et frispark helt oppe på Harstad sin banaldel, og det er Harstad som får det frisparket. Det er en duell der oppe. Det er mellom Nikolaj Skorpen Andersen og kaptein, eller en av spillerne til Harstad i alle fall. Stempling er litt unødvendig. Det kan gå bein i de situasjonene der.
Där är kampen färdig i Bosekopp. Det blev alltså 3-1 till Harstad över hjemmelaget Bull. Och vi kan ta målskåren bara sånt som det blev. 0-1 i det sjätte minuter. Håkon Mikkalsen, ja. 0-2, 15 minuter, Jörgen Bakke. 0-3 i det 44 minut, Marius Jörgensen. Och det var 3-0 till Harstad till pause. Efter pause fick vi en scoring i det 67 minut. Jon Steinar Eriksen på straffespark hjemme för Bull. Och det blev alltså 3-1. Gult kort i den här kampen till André Jensen Bull och Trond André Lund Bull. Vi ska hålla på lite grann till. Vi satsar på att vi får en intervju härifrån Kopan i Bosekopp. Så ser vi det att bägge lagspillere och tränare går och tackar domaren för kampen. Domaren Vegard Ballovare Skjervøy, Bernd Thomas Berntsen Søreglimt och Christian Helgerud Talvik. 152 människor har betalt för att få se den här kampen. Vi kommer tillbaka så snart tränaren kommer upp. Trän alltså till Harstad i Bosekopp och du är tränare Tore Jakobsen till Harstad. En god första omgång, det är vi alla eniga om, men andra omgången, det var inte speciellt bra för dere. Nej, du har helt rätt i det. Vi spelade en rotat andra omgång och jag lurar lite på koffer, men det är möjligt att vi fick tre lite sån lätta skåringar och släppa oss lite ned på och så är Bosekopp mer aggressiv och vill lite mer i andra omgången och att vi blir lite osäkra, men vi får ta med oss de tre poängen och så är det god läring. Vi var inte på höger på januari, absolut inte. Hvordan var den här kampen för dock i förhållande till 2-2 mot Frigg förra helg? Frigg som slår Nybergsund 5-1 igår och visar sig vara ett bra lag. Ja. Sammanling. Nej, för vår del så syns jag första gången var ganska lik. Vi har mycket ball, vi finner rummet, vi tör oss och spelar sånt som vi ska. Andra gången så är det väldigt ulikt, för som jag sagt vi var rotat i andra gången idag. Jag tror att Bosekopp med den insatsen de lägger för dagen i andra gången kommer till att by väldigt många lag på trubbel, så det är bara att fortsätta den trenden ni har där. För vår del så måste vi upp och hålla nivån som vi hade på i första gången, så blir det bra. Viktigt för oss att få med oss tre poäng ifrån Alta i dag. Det är det. Hvordan er målsettingen til Harstad, så lytter han også og ser han her i Alta, får lov å vite dere om det? Vi er nyopprøkket, men det har vært så lett å se at vi skulle liksom berge oss. Derfor har vi sagt at vi sikter å komme mellom nummer 5 og nummer 8. Klarer vi det, så vil vi være kjempefornøyde. Mm. Og dess lenger opp i den målsettingen vi kommer, dess mer fornøyde vil vi være. Litt håret synes kanskje noen, men det är den målsättningen vi har. Ja. Frigg, de leder också nu samman med dere på topp med 4 poäng var för allt att eventuellt spela imorgon mot Odd 2. Frigg, är de så god som tabellen till sig nu eller vad du säger? Jag registrerade att Frigg också mot Nybergsund skårar på långa inkast. Ska jag avslöja styrkan till Frigg för absolut alla, men det är en av de tingen som de är god på. Frigg var ett bra spännande slag. Och så har de ju spissat med kvalitet, det vet vi, och sett gott lag, absolut. Mm. Okej, Tore, då ser vi det att de fick de tre poängen de jaktade på här. Kom de lättare än de trodde, eller?
de tre første skåringene fikk vi litt lettere enn vi trodde. Samtidig var vi fornøyd med eget spill i første, og så slet vi litt i andre, men vi kjempeglade. Og dere har tre store sjanser ved siden av. Dere har tre alene med keeper. Absolutt, så vi burde kanskje ha skåret flere, men vi fornøyd med at vi vinner. Vi glad for å ha Harstad tilbake i andre divisjon, at vi får se dem her oppe, de svarte og de gule. Takk skal du ha. Takk skal dere ha, som jeg får lov å si en ting. Et fantastisk nylig anlegg dere har fått der. Det var artig å være der. Bull har gjort en fantastisk jobb. Vi takker deg, trener for Harstad. Og snart så håper vi å få Odd Karl Stangnes, treneren for Bull, litt opp. Det bare å holde linja foreløpig. Vi kommer tilbake. Thank you.
Vi venter fortsatt på Bull-trener Odd Karl Stangnes etter at Harstad vant 3-1 på Kopan her i Bosekopp. Vi stenger av denne sendingen nå, så sier vi at se på TV Nord i morgen, for da får du det her intervjuet som snart skal komme. Takk for at dere følte. Harstad vant 3-1 i Bosekopp, og i morgen klokken 17.45 så fører vi kampen mellom Alta IF og Odd 2 i Finnmarkshallen, den utsatte kampen i den samme runden. Vi ses igjen da.